Ok, Thor. Skal vi prate? Du Skal vi bable? Jeg litt... Du klar for å prate, du? Ja, det. Skal vi se. Navnet uttales Gotthos. Gotthos? Gotthos, ja. For noen okay. som uttales, uttales Gotthos. Thor nice, Gotthos. Nice looking hill, Gotthos. Aha. Nice. Gotthos, nice looking hill. Nice looking hill. Ja. Det er fra en sånn gal opp i Rognland i Skongen, hvis du vet hva det er. Nord-Trøndelag. Men bestfamilien, han var fra Bodø, fordi utvandret fra Trøndelag til Bodø. Ja. Bestfamilien er fra Bodø, så... Jeg vokste på Brumunddal og Elverum, så jeg er Brumunddal, altså. Ja. Er du klar for å dedikere en hel episode til Magnus Wolf Larsen, eller? Magnus Wolf Larsen. Ja. Så klart. Vi ringtes jo her om dagen, og du sendte boka til meg, så... Da måtte jeg jo lese igjennom, og det var jo en jævlig kul historie. Ja, altså det er jo en helt spesiell historie. Han er litt sånn larger than life. Han er jo oppkalt etter Wolf Larsen, som var en romankarakter hos Jack London i boka The Sea Wolf, som kom ja. I 1904. Som fortsatt er i trykken og sånn, og den... det var en karakter, altså Wolf er jo ulv, og det blir jo Jack London forfatteren kalt faktisk. Jeg tror Hitler ble kalt det også, men uten sammenheng for øvrig. Og han hadde det navnet Wolf Larsen fordi han var bokser, altså. Ja. For boksere skulle ha et klengenavn for å hype opp image om at de, så fikk de ofte sånn klengenavn for så vidt i Norge, og det, men det her var i USA. Ikke sant? Ja. Vi skal snakke oss gjennom hans liv. Ja, du spør, det blir konge. Du spør, jeg svarer. Ja. Fordi han var jo... Han vokste jo opp på tidlig 1900. Født 14. mai 1901 i Eidanger, eller i Østre Moland. Ja. I Østagder altså. Han var tater av fødsel. Foreldrene reiste rundt, og de reiste både til lands og til vanns. Det var jo noen tusen norske tater på den tiden her som reiste rundt. Mange reiste med båt, de fleste reiste på land. Og familien hans reiste begge deler, og noen som reiste begge deler. Ikke samtidig, altså, men vekslet mellom årstidene. Så han var født på reisefot, og var tater, og det var jo... Ganske spesielt, for de var definert som egentlig som det var en sykdom, det, vet du. Mm. Vagabondering var en sykelig trang til å gå eller til å reise, som de sa det tok tre generasjoner å utrydde. Så han var definert som en sånn outcast tidlig, og Norsk Misjon blant hjemløse var i stiftet 1897, fire år før. Så han ble faktisk sendt på barnehjem allerede 1902. Mm. Han var ett år. Hvordan var dette taterlivet? Nei, det var jo for den familien. Omreisende, de hadde vel en 5-6 ja. Unger da, og faren var jo født på landeveien, han var født i 1855, mora var litt en del yngre, født rundt 1870, så det var det å reise og drive med håndverk, kona solgte gjerne det mannen lagde, kom til et sted, banket på døra, så åpnet bonden eller husmora døra, og så hadde de gjerne noe tilbud, det kunne være blikkvarer, det kunne være ting som de hadde lagd av ståltråd, eller at de hadde noe, de kunne spå, de kunne kurere hester, det var altså et omreisende liv hvor de brukte de kanalene de hadde for å ernære seg med strøjobber og håndverk, og de holdt seg mer i ro om vinteren, men de reiste hele året, noen av de gjorde det, og jeg tror faktisk familien til Magnus reiste hele året, men de reiste særlig fra mars-april, ja. Da Lina hadde begynt å kvitte, så begynte de å gå rundt og hadde faste ruter som de fordelte de ulike familiene seg mellom, for det var jo mange familier og mange slekter. Mm. Og de likte egentlig det. Dette taterlivet virket det sånn, da? Jeg tror det, ja. Og de var jo født inn i det, og hvis du var født inn i noe, så liker du ofte det, og de hadde jo ikke vanlig fast jobb. Hvis du tenker oss arbeidslivet i Norge i 1901, da han ble født, så var det jo 10-12 timer om dagen på fabrikk for mange. Det var å jobbe hele dagen og hele kvelden, ofte på gardsbruk, og ferie var jo ukjent for veldig mange, så livet de gikk glipp av i Gåsøen var jo enten et bondeliv, eller et liv på fabrikk eller håndverk som var veldig strevsomt, og veldig mange timer arbeid i uka, ofte dårlig betalt, så de klarte å overleve utenfor samfunnet, men samtidig hadde de noen fordeler av samfunnet, for de kunne jo få litt hjelp av storsamfunnet hvis de ville det, og det var jo noen sånn fattig understøttelse som kunne sørge for sånne folk i deler av året eller deler av livet. Mm. Så de var en del av samfunnet egentlig, men de levde også utenfor, og det var jo et poeng, for mange av tatere kunne ikke lese, og det var litt bevisst, for hvis de ikke kunne lese, så var det mange jobber de ikke kunne få. Så det ville egentlig ikke mange, mange av de ville ikke bli sugt opp i storsamfunnet. De som ville det, de ble kanskje bofast og gjorde noe aktivt for å bli det, mens mange som ville være utenfor, de holdt seg utenfor skolen og utenfor sånne ting, men du måtte være konfirmert for å være gift. Så en del av de lærte seg å lese, så de kunne gjennomgå konfirmasjonsundervisning, som var veldig viktig i Norge på den tiden der. Mm.
Det må ha vært litt av et liv da. Ja, ja, altså jeg kan tenke meg hvis du reiste en sommer eller to, det var sikkert som et eventyr. Ja. Men ikke bare lett, men det hadde... Med 5-6 unger på tur. Ja, små unger som skulle få mat hver dag og sånn, så... Det er klart, men den tiden var det... Norge var et ganske fattig land. Det var nok mindre fattig enn det var 100 år før. Men folk hadde mye naturalia. Ja. Hvis du kom til et hus, til en gard, så hadde det liggende mye korn, det hadde liggende mjølk, kanskje smør, ost og sånn. Så det var lett å få mat, og det viktigste for dem var jo å finne mat og ha husrom. De kunne jo sove ute, de kunne overnatte på låver og sånn. Så tatere hadde sånn, både et nettverk og en struktur i livet sitt. De hadde holdt på sånn hundrevis av år, så de hadde en måte å overleve på som var... Det var anerkjent og etablert, og som folk hjalp til. Altså. De hadde jo faste venner og kompiser som de dro til. Så familier og gardsbruk, eller husmannsplass, eller arbeidshjem. Så det var et fast mønster de levde etter. Og det vil jeg anta at mange av de trivdes i det. Men det hadde jo sine skyggesider som mye annet. Så det var jo lite penger ofte. Noen tatere var rike, de solgte hester og var storkarrer. Det var noen rike tatere, ja. Det var det, det var det. Ja. Noe som... Det var en tater som under krig, andre verdenskrig som bladde om mange, mange tusen. Han, det var 30 000 hadde kontanter under krigen. For de hadde jo ikke noe skatt, vet du. De tjente penger, så var det jo netto. Ja. Så de levde jo cash utenfor. Det var en helt annen økonomi enn... Altså, det var ikke så mye skatt i Norge eller på 1800-tallet, men de levde utenfor på nesten alle måter. Mm. Men det var synlige, og de var, som jeg sier, samfunnets hjertebarn og samfunnets stebarn. Det betyr at mange likte de. Men samtidig ble de behandlet ofte dårlig, særlig av myndighetene eller av Norsk Misjon mot Hjemløse, som var en privat organisasjon, men støttet av det offentlige. Ja, for myndighetene, de gikk jo inn for å prøve å nesten bli kvitt etter tater. Det hadde gjort det gjennom hundrevis av år. Ja, ja. Allerede med tukthusa som ble opprettet mellom 1735 og 1741. Det var 5 tukthus som ble bygd i Norge, for Kristian VI reiste rundt i Norge i 1733, dansk-norsk konge, for Norge var jo under Danmark frem til 1814, og han så mye loffer og mye folk som gikk etter landeveien etter den store nordiske krig fra 1700 til 1721. Og da bestemte han seg for at de må vi bosette, og da var det tukthus, og der satte de hele familier, hele tatfamilier, for lærte de å lese og skrive, for da kom den loven om undervisning, kom i 1739, om at det skulle, om allmenn skoleplikt. For du skulle lære å lese, så du kunne lære katekismen, altså du kunne bli konfirmert, for da var det utenfor religion, så var det utenfor samfunnet. Religion hadde enorm makt, vet du. Ja. Og de så på tatere som noe sånn utskudd som ødela det kristne idealet. Det kristne idealet var å ha, være gudfryktig, og bo et sted, og dyrke jorda, og leve etter Guds bud, og leve sånn som prestene hadde enorm makt, og kirka hadde enorm makt, litt sånn som kanskje det er i muslimske land i dag, hvor kirka var den dominerende makten i Norge, vil jeg si, på mange måter på 1700-tallet. Mm. For det virket jo som Magnus hadde et ganske, vanskelig å si da, men relativt ålreit liv, men faren hans døde ganske tidlig. Faren døde 1904. Det var mora til Magnus, ble kalt Magda Brun, het Magda og ble kalt Magda Brun. Alle hadde sånn kule kallene på den tiden der. Han het Andreas Larsen Ros, var fra familien Ros, og hun var fra Brunane, Rosane som det het. Og mora til Magnus hadde vel kranglet litt med en som het Amanda Kvikk. Ja. Og da de lå i Loelva i 1904 i gamle Kristiania, så lå de, familien Larsen lå i en båt der, så vidt jeg vet. Fordi de lå gjerne i dokk, altså de lå i Kristiania, og for da kunne de, det var mange som bodde i Akerselva og Loelva, om vinteren, og mange båttatere, og folk som ikke var tatere, som hadde båter og bodde i båter, altså akkurat som på Akerbrygge i dag, så bodde folk i båter for 120 år siden. Det var litt sånn lyskig miljø med horer og litt sånn brennvinsmuling og sånn. Der lå familien til Magnus, og der kom Amanda Kvikk og en som het Oskar, var det Oskar Ludvigsen, og så ble det slåsskamp, og da ble han godeste Andreas Larsen Ros drept av Amanda Kvikk i 1904, og det så sannsynligvis Magnus. Det var mye bråk og skriking der, men jeg så kanskje han og de andre søskene at mora eller faren ble drept, og hun ble arrestert og satt i fengsel, og det ble han, og det var en stor sak. Da var altså faren død, og mora satt inn med 6 små unger, ja, i hvert fall 6 unger, ja. Og da ble Magnus plassert i en ny familie. Han og hans søster ble plassert på en gard som het Tori oppe i Gjerdrum. Ja. Det var høsten 1904, for det var noe som het listiasjon. Det betyr at garder kunne ta til seg unger, men da var det den garden som bød minst, for
Altså, det var et system, det var noe som het vergerådsloven som kom i 1896. Og det betydde at i hver kommune var det et vergeråd som skulle ta seg av foreldreløse barn eller unger som var vanskjøtta eller som ikke kunne bli tatt vare på av foreldre eller mor og faren. Eller av andre slektinger, for hvis mor og faren var død, kunne besteforeldre ta vare på det. Ja. Og det var vergerådsloven i 1896, og da var det et vergeråd. Men samtidig var det sånn at tatere hadde ofte ikke hjemstavn. Hvis du hadde en hjemstavn, så betyr det at du tilhørtes til, og da måtte kommunen dekke for deg hvis du for eksempel var på reise. Det var en hjemstavnsrett. Det hadde ikke Magnus og søstra, for de hadde jo reist, de hadde ikke noen hjemstavn. Men det, de bodde i Oslo her, i Kristiania, og da var det Kristiania fattigråd eller vergeråd som tok denne saken og plasserte de opp i Gjerdrum. Så det finnes arkivmateriale etter Magnus. Og det er interessant, for det er en grunn til at jeg skulle si boka, var at det fantes arkivmateriale plassert der, og da var det den garn som bød minst, for da skulle den garn som bød minst. Altså hvis du tenker deg at det var det høres rart ut, men den, hvis det var en person som skulle ta til seg en unge eller to, så måtte kommunen gi den summen til den bonden eller den personen, fordi da måtte den personen få det for å fôre opp den personen eller bruke, skjønner du? Så de fikk litt statlig støtte da. Ja, eller kommunal støtte. Kommunal støtte. Så hvis du fikk for eksempel, og da kunne en kommunes budsjett kunne være, da kunne fattigbudsjettet være fjerdeparten av hele budsjettet for en kommune, for det var veldig få kommunale og statlige oppgaver i 1904. Men i hvert fall, hvis du da for eksempel sa 40 kroner, og en annen sa 30, så tok kommunen den som sa 30, for da... Bød minst, ja. Skjønner du? Ja, ja. Og da fikk jo den personen dårligere behandling, eller dårligere mat kanskje også. Men det var et system som het listiasjon, og bortsatte unger var veldig, veldig vanlig på den tiden her. Og det finnes en bok som heter I vergeløse av Gabriel Scott, den som var og filmet, hvor du ser at det var noen som hadde opp til 20 unger. Det var også mange som tok til seg sinnssyke av begge kjønn. Så de sinnssyke, de bodde jo på gala til langt ut på 1970-tallet, var det noen som hadde sånne i forpleining. Men hvis vi går på 1904, så var det vanlig at galer hadde, eller folk som var sprø og gærne, eller såkalt sinnssyke, for det er jo en, hva er det? Det var en definisjon som kanskje er annerledes enn i dag. For ting forandrer seg, vet du. Men det var et system, og da kom jeg til Tore i Gjerdrum. Han og søstra, for han hadde en søster som var 14 år. Så de bodde der sammen. Og da var Magnus... Tre år, ja. Da hadde han vært ett år på barnehjem fra 1902 til 1903, altså som ett- og toåring. Så han reist et par-tre år, så han hadde fått inn det her reiselivet både til lands og til vanns. Men han var altså bare tre år da han ble plassert dit i 1904. Det er ganske tidlig. Det er tidlig, ja. Det er kommet til en familie hvor faren var 65 år, og mora var 59 år. De var gamle, og de hadde vel en datter som bodde der. Men det var gamle foreldre, og jeg vet ikke hvorfor de gjorde det, men det var en måte å være snill på. Det var en måte å få ekstra arbeidskraft på, men han var jo tre år, så de kunne ikke forvente seg så mye. Han. Men søstra var jo 14 eller noe sånt, så hun... Vet du hva de bød, eller? Nei, det var vel en 15-20 kroner måned eller sånt da. Ja, så det var måneds... Ja, det var det sånn det var, ja. Ja, og da fikk de litt støtte av kommunen i Kristiania. For det her var jo noe som lå Gjerdrum utenfor byen, men det var vanlig at de som bodde i byen ble sendt ut av byen, for Oslo var det trangt, i Kristiania var det trangt, det var veldig befolkningsøkning da som nå. Det var boligmangel da som nå, og det var mange som flyttet til byen, så de ville få de ut av byen sånn at de kunne være i mer sunne omgivelser, og for det var veldig usunt ofte å bo for eksempel på østkanten. Det var enkelte familier som hadde 10-12 unger som bodde på et rom. Så han kom til Gjerdrum, og der ble han tatt vare på, men han begynte jo ikke på skolen før han var 10 år. Så sannsynligvis har han jobbet ganske mye, og det er nok noe av grunnen til at han fikk jo armer som V-kubber. Ja. Jeg tror at han begynte å jobbe kanskje... Du ser jo det på bildet der. Ja, det er helt, der er han 20 år og har ikke løftet en vekt. Norges eldste mann bodde oppe i Moelv, han var fra Gudbrandsdalen. Han ble 108-109 år, han døde for en år siden. Han bodde i Moelv, og han sa det at han begynte å jobbe da han var 18 måneder siden. Han begynte å jobbe da han var 18 måneder? Norges eldste mann som døde for en år siden. Og du vet at hvis du kan bruke en iPad... så kan du sortere poteter, skjønner du det? Ja, ja. Så han begynte å sortere poteter kanskje om 18 måneder, så det å begynne å jobbe, ja, men det er ikke kødd engang. Så Magnus begynte nok å jobbe når han var 4-5 år, ja, vil jeg tro, for da kunne det være med å plukke poteter og sortere poteter. Vaske ting og... Ja, ja, altså du kan gjøre noe, altså unger på 4 år kan jo leke, og kan du leke, kan du gjøre det lett arbeid, så han begynte sannsynligvis å jobbe veldig tidlig, og det var noe av grunnen, tror jeg, til at han ble så sterk, for hvis han da ikke gikk på skolen før han var 10 år, så hadde han jo jobbet mer eller mindre frem til han var 10 år, og det er jo ganske spesielt. Hvis du setter en unge i dag til å drive med fysisk arbeid fra han 3-4 år, ikke har noe annet å gjøre,
Så vil jeg tro at den ungen får ganske store muskler og, eller blir kraftig og sterk. Og spiste sikkert ganske naturlig Han drakk jo mjølk som kom rett fra kua, upasset mjølk, og spiste vel flesk og, ja. og fisk og spiste veldig grov kost. Og var, hadde gener, du ser faren, du ser bildet av faren i boka, det er jo en, for det finnes jo boka hjemme hos meg, kan jeg si det? Ja. Jeg har den til salg, men boka er ikke til salg i butikken forløpig, den finnes bare av meg, jeg har trykt den opp selv. Andre opplag, jeg har e-posten Thor Gottos i et ord, med h, at yahoo.com, og den selger jeg for en hundrings. Ja, det er jo ingenting. Det er gratis, jeg selger den for en hundrings, og alle som er interessert kan bare sende meg en e-post, og sende den boka for en hundrings. Jeg skal skrive det i beskrivelsen. Ja, suverent, ja, for den har ikke, i og med at jeg ga den ut, første opplaget var til salg i butikken, men andre opplaget som kom i 2019 har jeg ikke solgt i butikk, jeg har selger den på foredrag, pluss at det, det er så mye sånn mekk nå med å selge bøker, så i og med at jeg driver ikke noe forlag, jeg har jo bare forfatter, Gylland er forlaget mitt, men det er kanskje at de gir den ut senere, altså Gylland har noe til å se på den, men det er greit at den er tilgjengelig, og den finnes som lydbok også, vet jeg. Mm. Men i hvert fall, Wulf Larsen, han hadde et liv som var spesielt, og vi kan tenke oss det, han visste at den var bortplassert, naboen visste det, han hadde rødt hår, han hadde ganske kraftig temperament, faren, som jeg sa, var også en sånn bjønn av en kar, som hadde da... Svære karer. Ja, han, faren var født i 1855, men faren ble jo etterlatt av mora i 1863 alene. Han måtte klare seg som tater alene, sier kildene, fra 1863, du kan tenke deg, å luffe rundt, eller gå rundt i Norge, i 1863, da var 8 år gammel. Altså han måtte sannsynligvis søke ly på noen galer, og kanskje bli med noen andre tatere, men det var en tøff skjebne. Men det overlevde han. Og faren satt også i fengsel, eller tuktes litt, for han... var definert som kriminell, fordi tatere var definert som kriminelle, fordi de ikke hadde fast sted, bosted ofte og fast jobb. Og fordi det var tatere, så var det definert som kriminelle, så han satt i tuktus litt og lærte seg å lese og skrive, han Andreas Larsen Ros, far til Magnus. Mm. Så han hadde gener for far seg til å bli en veldig sånn tett plugg. Og så i tillegg jobbet fra han var 3-4 år. Ja, og sikkert jobbet ganske hardt, for jeg vet jo ikke om han bonden var slem. Jeg tror ikke det at han var så slem. For en del bønder, de prylte jo unga, men det gikk jo noen rykter om at det kanskje han hadde banket Magnus, og at han da tok huet under vann i en bøtte, og så slo han på baken, for da hørte ikke naboen at han skreik. Men altså, han omtales i kildene, for det finnes jo arkivmaterial etter Magnus fra skolen. Skoleprotokoller, det finnes det jo, og det er ganske interessant, og der står det at den er urolig og sånn. Men det er klart, hvis du har 10 år og begynner på skolen, så det er ikke så lett å sitte stille uansett. Så hvis han er vant til å jobbe og være i aktivitet, så er ikke sikkert det var så lett for han å vende seg til å sitte på skolen, så han omtales i kildene som litt urolig og litt sånn annerledes kanskje enn det de ville at han skulle være ideelt sett. Men det er ikke så rart hvis han følte og merket at han var bortsatt og kanskje, hvis du skjønner. Annerledes og annerledes, utenfor. Ja, og var der sammen med søster. Altså. Det er vanskelig å si hvorfor han var sånn, men han omtalte som urolig og litt løgnaktig, står det også. Han stjal noe som gutt, og det var jo en synd å stjæle. Så han ble jo plassert på den der Geitmyra tvangsskole, det som ble kalt idioten. Ja, for han begynte på skolen når han var 10. I 1911, ja. Ja, og så... Der har du funnet disse arkivsakene du snakker om. Ja. Og så ble han tatt for stjerning. Ja, oppe i Gjerdrum der. Ja. Ja. Og ble sendt til den tvangsskolen i Kristiania i 1912. Var det han stjal da? Det var bare noe småtteri. Ikke sant? Ja, men han hadde vel sannsynligvis vist... Det ble sagt, jeg vet, at tatere hadde, som jeg sier, en trang til å gå. Altså, det begynte å boble i blod, ble det sagt om våren. Og hvis han var bortsatt og visste det, så er det klart at han sikkert stilte spørsmål med det, og... Han hørte sikkert at andre unger, kanskje på skolen, og sa det her, eller læreren også. Det var jo, du merker jo, så er det sånn, hvis du er annerledes, unger merker jo veldig mye sånt, selv om du kanskje ikke vet det sånn, så merker de det. Og, ryktene går i bygda. Ja, og det var flere bortsatte i bygda, men det var sinnssyke av begge kjønn. Altså. Det var, som jeg sa, veldig vanlig at du bortpasserte, satt ut sinnssyke, fordi du også skulle jobbe litt for, det var ikke noe særlig å sitte på et rom, det kostet jo penger, men var de på en gal, de sinnssyke, eller de som var sprø, eller hva det kan kalles, så gjorde det litt nytte for seg, og hadde en slags funksjon gjennom å plukke poteter og arbeide litt. Men han ble sendt til Kristiania i 1912, der var han vel over cirka et år. Det ble kalt idioten, det ligger oppe ved veterinærhøyskolen i dag. Det var et sånn beryktet sted. Det var flere sånne... For stjerninga, eller?
Det var vel eller, det var vel forstjerningen også, fordi at de mente at de kunne ikke rå men de skulle tukte den til oss og vi, skulle tukte den, ja. Ja, ja, altså, ja. Det var vel kanskje en av grunnene, men det står ikke så mye i kildene. Det står litt bare ganske knappe sånne kommentarer de satt og skrev de her kildeførerne. Men i hvert fall kom dit, og der var det jo et miljø, det var en 30-40 gutter som bodde der. Det var, ble kalt idioten. Det var en hoppbakke i Oslo du, som ble kalt idioten. Den lå jo der, og det var en klubb som het Varg, som hadde den som hjemmebakke, og det var store gutter igjen der i 50 og kanskje 60 år, i hvert fall 50 og 40 år. Så Oslos største gutteopprenn var idioten, men det er jo mye senere. Men han var der, og var vel der kanskje et år, og det var vanlig hvis du kom til idioten at du ble sendt videre til en annen familie, og han ble sendt til en gal som het Ødelund i Brunlandsnes utenfor Larvik. Der kom han vel, det var vel 1913 cirka, og hos en som het Hagbart Ødelund, der var det også unger i familien, og der tror jeg at Magnus fikk det strengere enn han hadde det i Gjerdrum, sånn har jeg oppfattet det. Og han hvorfor det? Jeg vet ikke, hvorfor? Men han var kanskje mer sånn, han var jo 11-12 år og begynte å bli sterkere, og hvis du er vilter som gutt, så er det sånn, det ble sikkert, det var sikkert pryl på den skolen også, og hvis du blir pryla, så er det sikkert at det gir lyst til å gi juling tilbake. Han banket opp fosterfaren, vet vi, han Magnus der, og han har banket opp læreren sin på skolen, så han ble konfirmert i 1915, da han banket opp fosterfaren, og banket opp læreren på skolen, det var jo litt spesielt. Og der var det også andre bortplasserte unger og i bygda, så han var en av flere der, og det var flere tatere som ble bortplassert i det området der. Mm. For det var taterne, som sagt, Norsk Misjonsmannt Hjemløse 1897, de hadde et system hvor de satte bort unger på garder, og så var det unger, først var ungen på barnehjem, gjerne fra kanskje ett års alder, eller etter at mora var ferdig med amme, og så ble de plassert rundt hos fosterforeldre rundt i landet, etter hvem som ville ha, og da var det misjonen som administrerte det her, så misjonen hadde helt sikkert oversikt over hva Magnus drev med, for de hadde, det var en prest som jobbet der, flere prester etter hvert, og de hadde et system, et byråkrati, hvor de stod i kontakt med lokale lensmenn og lokale lærere, så det var veldig sånn, de hadde veldig oversikt, for i 1845 så hadde myndighetene telt alle norske tatere og kom til 1145, det var flere, mange tatere dro til Sverige, mange holdt seg unna og rømte da det skjedde, men det var altså folketelling i 1845, og det var i 1862, det var i 1890-årene. I 1890-årene var det kanskje 4000 tatere som ble telt. Det hadde økt altså, og det var mange som hadde blitt med tatere, og mange som hadde slått seg til ro. Men var, hvis du ikke hadde et hjem, eller var uteligger da, var du tater da? Navnet, ordet uteligger kom i 1920-årene, men det, men du var i den tellingen som jeg har gått gjennom, som ligger på Riksarkivet, som Jakob Valnum gjorde, han var sogneprest i Leikanger, han stod bak den misjonen han, som startet da, han telte alle tatere ved å snakke med prester og lensmenn i hele Norge. Og det ligger på Riksarkivet, og da ser du det at på den lista han har, det er håndskrevne arkiver, jeg har gått gjennom det, så ser du det at de som er først, det er de kan kalle ekte tatere, storfanter, storvandringer. Storfantene. Eilersund har nemlig skrevet flere bøker om de her tatere. Han levde fra 1817 til 1875. Han var prest. Han var fra Farsund, bodde i Kristiania på Tåsen. Han undersøkte tatere med stipend i slutten av 1840. Han var lærer på Kristiania Tuktus og hadde en tater som elev. Sundt skrev bøker om det her og rapporter om landstrykefolket. De kom i 1850-1860-årene. Og på bakgrunn av det så ble det laget definisjoner på storvandringer som var mørke og som snakket romani, og småvandringer som kanskje var litt mer såkalt norske, og som gikk mer på Sørlandet og Vestlandet. De ble kalt fant på Sørlandet og splint på Vestlandet. Nå forenkler jeg litt, altså. Ja, ja. Men i hvert fall det er grovt sett. Og de slektene, de ble registrert i 1845, og de ble registrert i 1862, de fleste, og de ble registrert i 1890-årene. Så hvis du tilhørte en sånn slekt, så var det definert som tater. Ja. Så myndighetene definerte det, og det var ikke alltid tatere selv som sa det. Hvis du ser på de navnene som er der i 1894-95, så ser du at det er noen navn her som åpenbart er nordmenn som har blitt med, eller som har begynt å vandre fordi de var fattige. Mens andre, som sagt, de var av de gamle slektene som kanskje hadde kommet hit allerede på 1500-tallet, for det kom jo tatere sannsynligvis fra gammelt av i slekt med sigøynere som kom til Europa, Kreta 1338, Danmark-Norge tidlig 1500, og de kalles jo for tatere i lovgivningen.
de som da var sigøynere. Så det sannsynligvis en slektskap her. Men det jo innblanding og utblanding, så det en egen historie i seg selv, det med tater. Altså. Mm. Men han var jo definert som tater, Magnus, og familien var definert som tater. Og da var du et case, og da kunne du få den og den behandlingen av myndighetene, for da skulle du plasseres bort og bortføres fra det vandringslivet som forfedrene hadde hatt i hundrevis av år. Skulle få deg ut av det, ut av taterlivet, ja, inn da, i samfunnet. Du må begynne med unga, for det der, du må ta det med roten, sa prestene, eller lensmenn, eller andre som hadde med det å gjøre. Så Wolf, han begynte å bråke litt rundt, banka fosterfaren, banka læreren. Det var ganske vanlig på den tiden å få litt pryl av læreren også, var det ikke det? De brukte jo linjal. Og i heimen, for så vidt. Og lugga, og det var ganske mange som fikk juling fast av faren, uten at det ble sagt noe om, og det ble ansett som en del av oppdragelsen. Og på skolen så var det kanskje ikke så vanlig, men vi vet linjal at... Linjal på hendene, altså. Ja, også at de ble lugga. Det var noe som et skammekrok. Da stod det og skammet deg i hjørnet. Det ble sluttet da jeg begynte på skolen. Jeg begynte på skolen i 1972, og der var det skammekrok frem til da. Du skulle stå og skamme deg i skammekrok. Altså. Det ble slutt på. Det er der det kommer fra, det ordet. Ja, ja, ja. Og gapestokk var jo noe annet. Da stod du i gapestokk på torget eller ved kirka, og var inn fastspent i en sånn der gapestokk. Men altså, han ble jo da... sikkert forbanna i og med at han banket opp læreren. Og han var jo en type hele livet som brukte nevene. Altså, det var jo den sterkeste set. Det kommer man til å høre mer om i den. Sterkeste set, ja. Så han levde i tid og var et produkt av det. I dag så blir jo, det er jo ikke sånn blant de fleste i dag, i Norge i hvert fall, men sånn var det da. Og hvis du fikk juling, så er det klart at han som sterk gutt, mye temperament, han... hadde sikkert lettere for å ta igjen en annen enn som var litt mer fredsomlig. Mm. Han var jo ung og sprek, og da har du gjerne lyst til å, hvis du blir banket opp og føler urettferdighet, så, og ser det i tillegg, kanskje blant andre, så får han lyst til å gi folk juling. Det skjønner jeg godt, egentlig. Altså. Ja, for det går også igjen mange steder i historien om Magnus, at han, når han så urettferdighet, så hoppet han fort inn og tok tak i situasjonen. Han hjalp andre, og det følte han egentlig helt til han gikk i graven i en alder av 30 år, så var han litt offer for sin egen rettferdighetssans. Altså. At han, hvis han så en nordmann som slåss mot to italienere i Brooklyn senere, han bodde jo der, så gikk han inn i slåsskampen og banket opp hvis han kunne. Og det var jo de fleste gangene så vant han kanskje, men han ble jo senere offer for sin egen rettferdighetssans. Ja. Og kanskje tankeløshet. Fra denne skolegangen da, så ja. Kom han jo etter hvert inn i, holdt jeg på å si, sjømannslivet. Mm. Hvor mange år etterpå var det, ja? Altså han vokste opp han var i Brunlandes, og det er likevel Larvik. Ja. Og det var jo særlig da en sjøfartsby. Det var jo masse valfangst, det var folk som dro til sjøs. Så der verserte det her i fortellingen om Buenos Aires og New Orleans og San Francisco og Sydney og Genova, Rotterdam og Antwerpen, sånne legendariske sjøfartsbyer. Eller sjøbyer med masse sjøfolk. Og Norge var jo verdens fjerde største sjøfartsnasjon. At du hadde jo USA, så hadde du England og Italia, som hadde flere sjøfolk enn Norge. Men Norge var jo et land med litt over 2 millioner innbyggere. Så relativt sett var Norges verdens desidert største sjøfartsnasjon. Med 60 000 sjømenn, og det var enormt mye. For i USA så bodde jo masse mer folk. Så vi var en sjøfartsnasjon, og det hadde han hørt i fortellingen her. Så han mønstret på et skip i 1915. Som messegutt, altså han var, det er jo kjøkkenet på sjøen, han jobbet der, og det var et forferdelig hardt liv. De jobbet vel, ja, frem til 39 var minste arbeidstid, 84 timer i uka, det er bare 12 timer om dagen, men det er jo mye allikevel. Ja. Og de jobbet hele tiden, jeg snakket med sjøfolk som var på sjøen da, og han jobbet hele tiden. Og da kom han inn i han var ett år ute et år først, og så mønstret i Danmark, og så fikk smaken på det her, så ble en jung mann, da avanserte han til jobb på dekk, og sånn kom han bort til andre typer. Han kom ut, og han hadde jo da ikke noe hjem i Norge. Han hadde ikke noe far. Mora hadde han hatt litt kontakt med. Mora hadde vært og besøkt han i Gjerdrum, tror vi. Kanskje en gang eller to i året. Kanskje muligens i Brunnanes, men hun gifta seg på nytt og fikk en ny mann og unger, nye unger. Så hadde vel kanskje 9 unger til slutt. Men i hvert fall så dro Magnus til sjøs, og der kom han i 1919, så var han i Nederland. Og der kom han bort til boksing for første gang, sånn som jeg lærte.
Det virker som han trivdes på sjøen, selv om det var hardt. Han trivdes på å jobbe hardt. At han fant sin liksom, greie der. Han var jo veldig energisk og aktiv, så han likte å jobbe, og på sjøen så var det alltid noe å gjøre. Og det var et røft, barsk liv som sannsynligvis passet han bra. Med fysisk arbeid og med eventyr. Altså, han fikk jo komme seg ut, for han hadde vært innestengt, eller ikke innestengt, men vært guttung oppe i Gjerdrum. Og det var ikke sikkert det var så spennende liv det. Det var veldig sånn repeterende med arbeid og ja, sånn, ingen som hadde orket det i dag, sånn som han levde kanskje med å jobbe hele dagen og ikke få noe betalt og få enkel mat. Men jeg er ikke sikkert han hadde det så vondt, men det å komme til sjøs var et eventyr. Mm. Og han var jo ikke så dum, han var jo ganske gløgg, vil jeg si. Altså sånn stridsmart, for å bruke et engelsk ord, altså gløgg altså, som plukket opp ting. Og han var borte i boksing der første gang, og det var en god del boksing i det her sjøfartsmiljøet. Hvis du kom for eksempel i Rotterdam eller i Antwerpen så var det hundrevis eller masse buler og noenstans så var det du kunne slå på et eller annet og bokse og noenstans så var det boksekamper så det var naturlig at en sånn type kom bort i boksing og de fleste likte jo bare å se på boksing men han begynte å bokse han var borte i boksing allerede som 19-åring i 1919 Og på sjøen så som du har skrevet det var mye mentalt pryl det var det men det var også sympati for de unge gutta. De tok seg, de unge gutta, de eldre gjorde det. De kødda mye mer enn også. Det var liksom en god blanding. De kødda, og så tok de vare på det. Og det var en sånn skjærsild du skulle gjennom, vet du. Du skulle vise at du kunne arbeide og være kar. Og samtidig så måtte du tåle en del sånn kødd. Og da du rykket opp i hierarki, så var det andre som måtte gjennomgå på samme måten. Mm. Så, men han tålte det her bra, og han var sterk. Og han hjalp kompiser i sånne barfighter nede i Rotterdam og Amsterdam og sånn og Antwerpen som var de store byene der så han ble populær og da var han drakk ikke noe særlig han drakk ingenting tror jeg og var ganske sånn sånn som kildene sier ganske sånn snill og bortsett fra at han da havna i slåsskamp mest for å hjelpe kompiser eller for å ordne opp altså for å rydde opp det var noe som fulgte den hele tiden at han skulle ordne opp var det en slåsskamp så sendte inn han og så gjorde han vei i vellinga hva var denne Neptun ja det var noe når du krysset ekvator ja. Så skulle du ta de ferskingene grønnskålingene de som aldri hadde krysset ekvatorlinja til sjøs de skulle hentes opp fra lugaren og de skulle jeg skulle få noe sånn der det var litt sånn ritual med noen sånne kostymer og sånn og så skulle de få noe fysisk avstraffelse eller bli hånet på en eller annen måte og så når de gjennomgått det så slapp de unna da var de godtatt som voksne ordentlige sjøfolk som hadde krysset ekvator og da skulle de slippe unna det jeg bodde i USA et år og da var det også sånn ritual der som de kalte for veggie jeg vet ikke hvorfor det heter men det var at folk som var ferske på laget i, der var i terrengløp, de skulle veggie, og da tok de også, det de gjorde var at de tok og dro de opp i underbuksa, til underbuksa sprakk. Helt sånn tullet ritualet. Jeg ble ikke utsatt for det, men det var noen som gjorde det, og jeg var aldri med på det, men jeg så at det ble gjort på en 2-3 stykker. Da tok de løftet personen til underbuksa sprakk, det var sånn tullet ritualet. Men det var andre ritualer i skolesystemet og high school, eller i college-systemet i USA, men det var ofte sånne overgangsritualer, vet du, hvis du Hvis du var i et system, så skulle du bli medlem av en klubb, skulle du drikke blod, eller hva det var, men Neptun, det var sjøfolkets uoffisielle rituale, da du krysset... Men det var ikke lett å ta med Magnus på det ritualet? Nei, altså han var jo ikke noe svekling og pusling, så da de prøvde seg på han, så sies det at han banket opp de som prøvde å ta han. Det sier Soga, og Han måtte kanskje gjennom et ritual, men han ble ikke banket opp. Det var han som banket opp de, og så ble han kanskje, var det kanskje noen som hadde en liten tale på dekk der, i noen sånn skjegg og noen kostyme, som jeg har sett bildet av, det er bildet av i boka. Og så var han akseptert som fullverdig sjømann. Da var det rundt 20 år, typ, eller 19, da var det kanskje 19 år. Da var han gjennom ritualet. Ja, for da var han faktisk på vei til, de var jo på vei til Australia. Ja. For det var i Stillehavet, det her var i Stillehavet, og da var han på vei til Australia, og det var i 1919, og han gikk i land i Australia, og der hadde det vært guldrøs i 1850, da. Jeg har til og med en slektning som dro dit, som het Elias Gottos, så han innførte var med å innføre skisporten i Australia, verdens første skiklubb ble stiftet i Trysil i 1861, i mai, men i Australia ble det stiftet en skiklubb i 1861 av nordmenn, blant annet av Elias Gottos, som også var skimaker. Men det var det første guldrøset, for det var i 1850, da.
Og det var flere gullrush I Australia. Altså gullrush, da fant de gull et sted, og da oppstod det gullrush. Altså det kunne være nok at det var en som fant en stor klump, så plutselig kom det 10.000 andre som skulle se om det var flere klumper der. Og det var et gullrush I Western Australia, altså Vest-Australia. Der var det et gullrush like før, og der kom Magnus I 1919. Og han og en islending, de skulle oppsøke gullgraverfeltene, og gikk flere dager og holdt på tørstehjel, holdt på å stryke med. Men så fikk de hjelp av noen folk, men han ble jo ikke noen gullgraver. Han var kanskje litt tankeløs og uheldig, men altså han var I Australia I 1919 og prøvde å grave etter gull. Men han mønstret på en ny båt og kom seg til sjøs igjen. Ja, ja, det må ha vært litt av en opplevelse å komme liksom fra ut på bondegården her I Norge til Australia. Ja, du kan tenke at han har aldri sett noen film, han har ikke hørt på radio, ikke sett på TV, ikke sittet på internett, han hadde kanskje ikke lest noen bøker om det, kanskje ikke lest noe særlig I det hele tatt, hadde ikke sett bilder av det, vil vi anta, så kommer han til Australia, som da var ganske ubefolket. Vestern Australia jo fortsatt ubefolket, det bor jo nesten ikke folk der, det veldig store områder uten folk. Og I 1919, da han kom dit første gang, så han var der bare en gang, så vidt jeg vet, så var jo det en ødemark, altså, og veldig varmt, der kan bli 50 varmegrader, det veldig tørt der. Store områder. Jeg har selv haiket tvers gjennom hele Australia I 1985, og så jo hvor store områder det har vært. Jeg har vært I Perth, men jeg har ikke vært akkurat der med han, men jeg har vært I alle statene I Australia. Jeg har vært der 10 ganger. Jævlig fint land. Jeg drar litt, men jeg kan dra litt nå snart. Men I hvert fall så var det en opplevelse, og det snakket han om senere, vet jeg. Men han var der ikke så lenge. Han var der. Nei, han ga opp det gullrøsje ganske fort. Ja, altså, jeg tippet at han var der noen måneder. Før han da mønstret på en ny Fremantle, som var havnebyen til Perth. Fremantle var en stor havneby, fortsatt en havneby. Det havnebyen på vestkysten I Australia. Var dette før eller etter dette Liberty Bell-slaget? Det var vel etter. Ja, ikke sant? Ja. For dette Liberty Bell-slaget var vel da han begynte å finne ut at han kunne bokse. Ja, bokse. Ja altså, han hadde vel finnet ut det da han kom til Australia at han kunne bokse. Liberty Bell var... Nede I Nederland, var det ikke det? Jo, ja. Stemmer det. Og det var jo på en bar der. Ja. Og det var noen som... Han gikk vel opp og boksa. Det var også sånn at han slo i sånne slegger på sånne greier som skulle gå opp. Og han var veldig god til å slå eller dunke. Og Liberty Bell, det var da han boksa der og viste at han hadde veldig bra punch I... For det hadde han alltid, veldig bra punch. Men han brukte kanskje ikke den punchen på riktig måte bestandig. Ja, for det var vel I Nederland han debuterte. Det var det, med bokshandsker. Ja. Jeg tror det var bokshandsker, for slåssingen I Norge skjedde jo med bare never. Og da har det større effekt, men bokshandsker gjør ganske vondt. Ja, hvis du blir slått av Mike Tyson med en bokshandsker, ja. Så tror jeg Tyson kan drepe oss ganske fort. Altså. Og de ser jo mye tynnere ut I bokshandsken enn det man har I dag. Det var tynnere bokshandsker, altså. Ja. Ser på bildet der, altså. Ja. Ja, det kult, for da... Ikke sant? Han debuterte I Nederland, nå har han vært I Australia, vært ute på skip, vært gjennom noen ritualer og levd litt sjømannsliv. Og du sa, det var jo mange sånne uskrevne regler sånn på sjøen, uskrevne ting som folk gjorde. Det var sa, hard skjenking, mye fyll, horebesøk. Ja. Det var helt vanlig blant ikke jeg. Sant? Og så var det et eget språk, det var en egen jargong. Det var masse ting de ikke skulle gjøre, og så var det forskjellige nasjonaliteter på samme båt. Mye nordmenn på båtene som Magnus var på, men allikevel, de snakket engelsk og litt norsk, og sånn sjømannsspråk som sjømannen lærte seg ganske kjapt. Så han kunne litt engelsk. Han lærte seg engelsk til sjøs, og da han gikk I land I New York I 1920, så han lærte seg engelsk til sjøs. Jeg tror ikke han hadde hatt det på skolen, men han kunne en del sjømannsengelsk. For da han gikk I land I New York I 1920, I en alder av 20 år. Mm. Og det var jo et eventyr å komme til New York I 1920. Det var jo verdens, om ikke verdens hovedstad, så var det jo skyskraper der begynte å komme opp. Ikke de store enda, men det var veldig mange høyhus. Det var mange nordmenn som bodde der. Det var voldsom innvandring, og det var masse biler der også. Hestevogner og trikker og sånne trams. Og det var et myldrende folkeliv I New York da jeg kom dit I 1920. Jeg kan tenke deg jeg kom fra småbruk I Norge og dit er stor forskjell. Det må ha vært helt vilt. Ja. Helt vilt. Det går ikke an å forestille seg hvordan det var å komme fra et gardsbruk og Gjerdrum til Broadway og 8. Avenue I Brooklyn og sånn som han gjorde. Det var en helt annen verden, altså. Mm. Så det var nok et eventyr for han, på flere måter. Var det der han møtte
møtte eller så han, som vet hvordan du sier det, Battling Siki. Han traff vel han allerede i Nederland. Ja. Det var en kar fra Senegal med veldig kraftig overarmer, som var bokser, og han var kjent for å gå rundt med en løve i bånd i Paris. Han bodde i Paris. Battling Siki, så han har nok møtt Battling Siki og kanskje sparret og trent med han i Nederland. Battling Siki, han dro senere til USA og ble slått i hjel. Han var en sånn der litt forfyllet type og veldig temperamentsfull. Han ble jo ikke 30 år, han ble slått i hjel i en fight der. Han var en sånn 6-7-28 år Battling Siki. Han hadde veldig kraftig overarm, det er bildet han i boka. Står med og viser musklene. Det var en sånn figur i internasjonal boksing da. Battling Siki. Skikkelig råtass. Jeg vet ikke hvor god han var. Men han var sånn uvern type som kom bort i trøbbel, og det var ofte forbindelser i boksing mellom mafian på ulike måter, og enten at mafian arrangerte eller at mafian, jeg kan ikke så mye om mafian, jeg kan ikke så mye om boksing heller, men jeg kan nok til å skrive boka, men i hvert fall så vet jeg at det var forbindelser som gjorde at de boksa lett kom bort til personer som ikke var bra å henge med, for å si sånn. Mm. Men han sikkert slåss han mot Magnus? Ikke så vidt jeg vet. Nei. De kan ha sparret sammen eller boksa og trent sammen eller trent samme sted, men så vidt jeg vet så boksa ikke han mot Magnus. Nei, han var en veldig kjent karakter. Kjent karakter, ja. Og det blir jo når du går rundt med løve. Ja, ja, ja. I bånd. Og muligens en løve i hver hånd. Ja. Så det er ganske spesielt. Det var ikke så mange løver i bånd i Paris da i 1923. Han dro til USA, for det var mulighetenes land. Mm. Så sånne folk endte ofte opp i USA, for det var, og senter for verdens boksing da var jo, sånn som jeg oppfattet, New York, altså USA var mulighetens land for bokser, og for der var det mye penger i omløp, og boksing var veldig populært. Altså. Mm. I mange land, hvis du leser norske aviser i 20 år, så står det masse om boksing i aviser på 30-tallet. Det var masse lokale, det står om, i Sportsmannen, så står det om kretsmesterskap i boksing i Østfold, og sånne dekket ganske bredt i Sportsmannen. Så det var en mer anerkjent sport utover i Norge enn det er i dag. I dag er det mer en TV-sport, da var det en sport som mange drev med i sånne små lokaler rundt i landet, og på Grønland var det jo masse bokseklubber. Ja. Så det var 10-12 bokseklubber bare oppå der, ja. Så det var mange bokseklubber bare i Oslo, altså. Eller Kristiania. Mm. Hvordan var livet i New York? Han bodde på sjømannshjemmet, og det var jo veldig ordentlig, for det var et hjem som var bygget for norske sjømenn. Det var rent, det var ordnet forhold. Magnus drakk ikke. Han levde veldig pliktoppfyllende. Han begynte å gå på skolen, begynte å ta noe utdannelse. Det er feil å si at han studerte, men han hadde vel ikke noe fullført skole i Norge. Han hadde kanskje fullført folkeskolen, det vet jeg ikke, men han gikk jo på folkeskolen i Norge, det heter folkeskolen, og gikk jo på skolen i Norge egentlig bare 4 år. Han hadde 4 års skolegang, kom til USA, og da fikk han hjelp med å lære engelsk, og gikk på skolen, og det var kanskje noe sånn, det var via norske sjømannspresten, for norske sjømannspresten hjalp jo. Eller på sjømannshjemmet var det en kar, også norske sjømannspresten var noe annet, men sjømannshjemmet var veldig behjelpelig, og hvis du var ung og ville noe, så fikk du hjelp til det. Han var jo bare 20 år, så han ble tatt godt vare på der, og vet, han boksa og han trente, og da jogget han nedover, og skyggeboksa og jogget i parkene der, og sånn, der har jeg vært. Så jeg har skyggeboksa utenfor der Magnus Wulff Larsen. Du har det? Ja, jeg var der i 2014. Så det står fortsatt, det er ikke sjømannshjem i dag, men det står fortsatt i bygget, for det er sånn murbygning i Brooklyn, hvor han bodde en periode, og det var norske sjømenn som kom inn og bodde der noen dager eller uker eller noen måneder, og de hadde et miljø der, og så hadde de noen sånn spiserom, og så hadde de, det var sikkert ganske ordentlig, ja, altså. Mm. Men det het seg det at de kunne ikke være i land mer enn 60 eller 90 dager, men Wulff Larsen, han fikk, av en eller annen grunn, så fikk en oppholdstillatelse, så han var lovlig. Han var lovlig immigrant, altså, sånn som ja. Jeg oppfattet det. Han var ikke ulovlig, for en del var det, og da måtte de dra innen 60-90 dager. Jeg tror det var 60 dager, ja. Og på den tiden, så, han var jo sånn 19-20 år. Ja. Veide 88 kilo. Ja. 1,78 høy. Som hvis man vil se for seg han, Magnus. Litt rødt hår. Jævlig svære armer. En skikkelig bunt ankar. Store never og veldig grove, naturlig grove overarmer. Og du ser på bildet der, han har aldri løftet vekt, han er rundt 20 år, så han hadde altså anlegg for å ha veldig grove armer og store steikepanner og sånne never. Og hvis han begynte å jobbe da han var 3-4 år, så kan vi tenke oss det at det skyldes jo, altså hvis du jobber sånn i oppveksten, hvis du jobber mens du vokser, så, eller trener og vokser, så gir det mye større effekt fysisk enn hvis du begynner å ha utvokst.
Så det nok noe med det at den både hadde anlegg for å være sånn tett I kroppen, og at den hadde jobbet og slitt mye, og han likte jo å ta I. Så hvis du liker å ta I, så blir du jo sterkere enn hvis du ikke liker det. Ja. Og så får du også større muskler, så han var nok en sånn type som, når det 1,78 og veier 88 kilo, og ikke feit, så du ganske sånn tett, altså. Mm. Hva var det de sa om at den hadde doble scener? Doble scener, ja. Det ble sagt at, ja, det vet jeg ikke om det finnes, om det stemmer, men det var noe som ble sagt et munnhell, altså. Og det var at du hadde, han var muskuløs, men han hadde også doble scener, at han hadde to scener, jeg skjønner ikke, det sikkert bare noe tull, altså. Ja, for det sto noe at legen hadde undersøkt det, ja, eller noe sånt. Ja, det tror jeg ikke, ja, kildene sier det, men jeg vet ikke om det noe som finnes egentlig, Nei. Doble scener, men at han hadde veldig kraftige og sterke scener, det sikkert. Ja. Men altså, doble scener hører veldig rart ut, og hvor ja. Skulle de være doble, men hvis du sier at han hadde jo tre brødre og to søstre, men mora hadde jo flere barn med en annen mann, men de biologiske søstrene til Ulf Larsen, der var det jo en mann som døde nede I Østfold, han drev med spritsmugling, han drukna, og så var det en mann som ble slått ihjel, og de fant den I Drammenselva, drukna kanskje eller slått ihjel, og så var det en mann som døde I slåsskamp I Trøndelag. Mm. Det var de tre brødrene hans. Så det var en veldig sånn belastet familie, I den forstand at de var veldig hissige, kriminelle, og kom bort til mye bråk, og søstrene tror jeg, begge tror jeg hadde dommer bak seg. Men I hvert fall så var alle de fire brødre, de var veldig sånn, de var fysiske, altså. Du kan tenke deg at noen intellektuelle, og noen tenker og noen grubler, andre, de bruker neven og slåss, og sånn hadde tatere levd ofte. De hadde levd med nevekampen og slåssing med kniv, altså tatere, de rispa, og så stakk de med kniv. Hvis de slåss seg imellom, var det gjerne med kniv. Magnus, vet jeg, har aldri gjort det, for som sagt så ble jo faren drept, og det var enten av et glasskår eller av en kniv. Men Magnus, vet jeg, han har ikke hørt slåss med kniv, for de ble jo lært opp til å bruke kniven som et redskap, til å lage ting, til å spikke, og kniven var viktig for den som reiste og levde under åpen himmel delvis. Mens han har aldri registrert noen knivslagsmål, men han har vært borti slagsmål hvor andre har hatt kniv mot han. Så, men han slåss med neven, altså. Mm. Ja. Du må ta og fortelle meg gjennom en... Fordi Magnus, han tok jo noen kamper ja. Og fant ut at tidlig at han likte boksing, men han var ikke særlig god I begynnelsen. Nei, han hadde kraften, men på en måte ikke stilen og formen og kondisen og det som skulle til. Han var jo... Han jogget, vi vet at han jogget fra sjømannshjemmet til skolen. Han jogget rundt I Brooklyn og trente... Men han var jo sånn type som var veldig naturlig grov. Han var vel sikkert sprinter. Altså hvis han hadde undersøkt noe, så ville han sagt mange korte muskelfibrer, jeg tror. Så han var ikke så særlig utholdende I utgangspunktet, og han brukte kanskje ikke kreftene. Han klarte ikke å omsette de kreftene og den slagkraften I... Han manglet teknikk, altså. Mm. Så han var kanskje et slagtalent, men ikke et sånn talent som brukte ikke... Altså Muhammad Ali var en bokser som var veldig lur, vet du. Ulf Larsen var ikke noen lur bokser. Han gikk rett på og var kanskje... Du klina til. Jeg gjorde det, og hvis ikke det nytta, så ble han kanskje utmanøvrert av et lurt slag hos naboen. Mm. Så han gikk I ringen og begynte å slå, og dundre å slå, og I amatørboksing da, så var det jo tre runder, tror jeg. Tre runder korte kamper og intensive kamper. Og da gjaldt det å få uttelling fortest mulig, så han var... Og det fikk han jo. Han gjorde det. Han slo en politimann eller noe, gjorde han ikke det? Ja, han gjorde det, ja. Og han hadde noen seire der og ble jo amerikansk amatørmester. Ja, slo William Connolly. Mm, gjorde det. Så de to seierne begynte å gjøre at han ble litt kjent I New York, og folk begynte å høre om han. Det var en bokser I Madison Square Garden som var en kjent boksarena med 5-6 tusen tilskuere. Det var en stor interesse for boksing I New York på den tiden her. Og Madison Square Garden var allerede en legendarisk arena. Som hvor det satt folk med sigarer og røkt og hatt og de satt kanskje og skyggeboksa selv og skrek og hylde og sånn, sikkert mest menn men jeg vet at det kom også en del damer og så på Ulf Larsen, han var veldig populær hos damene mm. for han viste seg tidligere som en sånn tapper bokser, han var ikke redd og uredd men kanskje litt dum eller tankeløs så han hadde noe ved seg som både publikum likte og som de her manager som Altså, det var jo veldig... Det var jo, jo en hensynsløs bransje med boksing. Det var jo penger I alt.
Så når han ble tilbudt proffkontrakt, så var det med tanke på at en annen person skulle tjene mest mulig penger på han. Mm. Det var jo penger det dreide seg om, altså. New York er jo pengeby. Ikke sant? Ja. Han ble også ganske populær i norsk presse. Ja, for det var jo en norsk avis som het Norgesposten som kom ut i Brooklyn, og en som het Nordisk Tidende. Det var jo masse norske aviser i norske USA. Det finnes en bok av en som heter Odd Lovold om det norske Amerika-pressen. Men da var de store i New York var Norgesposten og Nordisk Tidende, og der ble han populær, og da reiste jo nyheten med Wulf Larsen reiste jo over Atlanteren til Norge. Så norske aviser, Sportsmannen som kom i 1913, som var en sportsavis, de skrev jo om Wulf Larsen. Masse norske aviser skrev om Wulf Larsen, for det var en del nordmenn. Pete Sandstøl var senere en nordmann som var i norsk Amerika, han bokser, og du hadde en senere en som het Otto von Porath, som var olympisk mester. Ja, for det var jævlig mange nordmenn der. Det var 40 000 nordmenn i Brooklyn. Cirka 40 000 nordmenn, ja. Eller sønner og døtter av nordmenn, og det ble jo kalt... 8. Avenue ble kalt Lapskaus Boulevard. Det var flere utvandringsbølger fra Norge, men den andre utvandringsbølgen, den første gikk til Midtvesten. De ble farmer i Minnesota, Wisconsin og Dakota, som du sa. Ikke Dakota, men Dakota. Men den andre bølgen var mer at de dro til New York og Chicago, og det var kanskje håndverker og sjøfolk som slo seg ned i New York eller storbyer. Og det var mange som hadde utvandret til New York rett før Første verdenskrig. Og de kom ofte fra Sørland og Vestland. De var ganske kristne. Mm. Det var 30-40 norske kirker i det norske Brooklyn på den tiden her. Og det bodde 2 millioner mennesker der, ikke det? Brooklyn, ja. Nordmenn bosatte seg først og fremst i Brooklyn, i sånne norske nabolag. Det var norsk bakeri som het Larsens Bakery. Det var 7-8 filialer. Norske begravelsesbyråer. Det var norske leger. Det var norske sjømannskirke, som hadde 300 000 besøk i året. Altså 800 besøk om dagen. Det var 500 norske skip som ankret opp, og det var norsk arbeidskraft på skip, noe som heter 12 Shipyards, så jobbet det mange nordmenn. Og de sa at i havnebassenget i New York, så var ca. 60% av de som jobbet der, det var nordmenn. Du trengte egentlig ikke å snakke engelsk. Hvis du jobbet der og var norsk, så klarte de med norsk. For eksempel at folk bodde der uten å lære seg engelsk. Mm. Så han kom til et strøk i New York, hvor det var mange sørlendinger, mange vestlendinger, og mange som syntes det var moro at det var en ung nordmann med rødt hår som begynte å bokse, og av de tidskolene som var i Madison Square Garden, så var det så klart en del nordmenn. Mm. Og han ble populær der, og ble tidlig en sånn mytisk skikkelse i den norske Brooklyn, fordi han var uredd og tøff, og fordi han var en sånn type som, det er på det som på engelsk heter en crowd pleaser, altså. Han likte å gjøre ting som kødde, for eksempel. Han likte å gjøre ting og si ting som... Hva gjorde han da? Nei, han kunne... Altså, senere så slo han en dommer. Det var i Boston. Boston er en god historie. Kommer tilbake til. Ja, men i hvert fall, han kunne si ting og gjøre ting og hadde en... Altså, tenk deg, Petter Northug, han var jo ikke noe grå skiløper, mens andre er veldig grå og anonyme, men han var en type som stakk seg ut. Han hadde rødt hår, og han var veldig kraftig, og var kanskje kraftigere enn andre boksere flest på den tiden her, fordi... Fleste var ikke så kraftige. Hvis du ser bilder av de han boksa mot, så var de gjerne litt lengre enn han, men ikke så kraftige. Og han hadde noe ved seg som, noe originalt ved seg, og har inntrykk av, og det merket folk, og det likte folk, og han var jo ganske harmløs, eller veldig harmløs, vil jeg si, som type, og det er noe som også stakk gjennom, selv om han boksa slo, og han blødde, og motstanderen blødde, det fosset blod fra trynet, og han fikk blåveis og sånn, så var han en type som, kanskje litt sånn, ikke enfoldig, men litt sånn enkel. Mm. Men samtidig stridsmart og gløgg. Så det vesenet han hadde, det appellerte til folk som, både som så han og som hørte om, det var en type som folk snakket om. Nå snakker vi om Wulf Larsen 100 år etter at han ble bortomtrent. Så han hadde noe ved seg som mange likte. Og det var bra for han, for da fikk han mye kontakt med folk. Og det var også dumt for han, for mange ville jo spandere brennvin på han. Han ble jo... På et eller annet tidspunkt begynte han å drikke, altså vi vet ikke når, men han var avholdsmann i begynnelsen, ble det sagt. Og trente bra, og liksom sto opp tidlig og jogga og boksa og fikk trener og den pakka der. Det var gode tider da. Alt gikk egentlig i hans retning. Han ble proff i 1921, fikk en irsk manager, O'Rourke der, som var veldig kjent, og som ga navnet Wulf Larsen, som vi snakket om i sted.
som var etter han helten i altså boka The Sea Wolf, som boka heter jo Ulf Larsen på norsk. Den heter The Sea Wolf på engelsk og Ulf Larsen på norsk. Og det sies at han hovedpersonen da var en helt Larsen, men var av dansk avstamning eller norsk og dansk avstamning, sånn som jeg vet det. Og det var et sånn, og da hadde det allerede blitt lagd film om Ulf Larsen, altså boka Ulf Larsen, var det lagd film om stumfilma, og senere har det lagd flere filmer, så han var også en kjent filmkarakter, han Ulf Larsen, oh ja. som altså på filmerettet så kunne folk gå og se filmer om boka til Jack London, skjønner du? Så han var en sånn type som veldig mange visste om. Så når de hørte og så det navnet på en plakat om at det var boksekamp i Brooklyn eller i Madison Square Garden, og der de boksa, det er jo på Manhattan, eller Manhattan som de sa, Manhattan, så fikk det en sånn image av han der Ulf Larsen, som var en litterær mytisk figur, og det var også noen grunn til at bokseren Ulf Larsen fikk den her posisjonen blant nordmenn som ja, kanskje han var boka. Unik utseende, fikk et kult navn. Han likte å yppe disse folk han skulle kjempe mot. Han gjorde det. Pressen likte han. Ja. Han sa mye kødd til pressen, og det var jo sikkert noen presskonferanser også. Løp rundt i gaten og boksa, og hadde unger som løp etter seg. Det er som å se en sånn Rocky-film nesten. Ja, og han var synlig. Det norske miljøet var jo ganske lite. Ja, det var stort, men det var gjennomsiktig. Så hvis en nordmann gjorde noe, så hørte de andre om det, for det sto jo i både Sportsmannen, og Nordisk Tidende og Norgesposten, så du ble fort veldig kjendis eller kjent i den norske Brooklyn hvis du, og der var de fleste som var, de var jo gruttfryktige mennesker som jobbet og kom fra Vestland og Sørland, og Bibelbeltet hadde jo avsatt mange folk der da, så han var i et område hvor det var jo kriminelle nordmenn og nordmenn på bomen og alkiser og sånn, men han skilte seg litt ut fra vanlige sånne familier og vanlige gubber som hadde dratt over for å jobbe og leve et vanlig liv. Madison Square Garden. Ja. Da var det en stor kamp. Ja. 6000 mennesker. Ja. Ikke tenkte på det. Det var mange kamper der. Ja, den tidlige. Han vant jo en tidlig der. Fordi først så han hadde jo mange bra kamper. Men han hadde en med Norge mot Italia. Ja, den ja. Da var det mye nordmenn. Ja, mye nordmenn på scenen. Og italienere. Ja, de var rivaler. Nordmenn kalte jo italienere for degos. Og italienerne kalte nordmenn for squareheads, for det var firkantet i hodet, og ganske sånn firkantet betalt med en tri. Så nordmenn ble kalt squareheads. Det var en sånn nasjonskamp jeg har riktig av. Hvilke andre tenkte på da? Ja, det var jo født, og da vant han mot Italia. Han gjorde det. Ja, slo ut han. Og så fikk han her Hjalmar Andersen som trener, og kom i god form. Ja. Og så vant han på Madison Square Garden, 6000 mennesker. Ja. Og så kom jo den New York State Championship. Ja. Var det ikke da han slapp å bokse i finalen? Jo. Jo, han som ble mester der uten å bokse i finalen. Jeg tror han trakk seg den andre. Han gikk, altså, Wolf gikk 8 kamper med 8 knockouts, og så trakk han siste seg. Han gjorde det. Så han slapp å bokse i finalen, eller hva han skulle si, avgjør det. Og da fikk han en sånn champion, en mestertitel, uten å måtte bokse den siste avgjørende kampen for å få den. Og da var han 20 år. Ja, da var han 20 år, ja. Og da var det proff-tilbudet kom. Ja. Like etterpå. Ja. Hvordan forandret det livet hans da? Nei, altså, som amatør så hadde han nå fått litt penger for, du vet, amatør i USA da hadde du egentlig ikke lov til å få penger, men jeg tror han fikk penger, og han gikk jo på skolen. Han jobbet vel litt på sjømannshjem også, tror jeg. Men som proff så var det jo fritt fram med penger. Men det var jo folk som boksa proff som hadde jobb. Men de fikk altså penger for å bokse, så de kunne kanskje være sjauere, bryggesjauere for eksempel, ha et yrke som gjorde at de ble sterk, og så bokse kamper og få penger, eller kunne være sjømann og gå i land og bare bokse mot 75 dollar, som Ulf gjorde senere selv. Så livet hans forandret seg på den måten at han kom inn under en manager som hadde store planer om å få han fram til å bli verdensmester eller noe sånt, og tjene masse penger på han. Så jeg vil jo tro at han kom bort til mer, altså han der Andersen var jo norsk, det var jo nordmenn som pratet norsk og som hadde tilknyttet til sjømannshjemme. Mens han, O'Rourke, var jo irsk, og det var jo mye rart blant irene. Det var jo italiensk mafia, det var irsk mafia, og det var jo forbindelse mellom mafian og bokserne på flere måter. Så han kom vel bort til et mer kynisk miljø, tror jeg, som kanskje var mer ute etter å utnytte den, mens nordmennene ville hjelpe den. Så tror jeg de her andre ville utnytte den og få mest mulig utdannelse. Money, penger. Så fort som mulig.
og ikke vente med noe som helst, mens han presten, sjømannspresten og de her, eller han på sjømannshjemmet, han, som var jo, det var jo kristelige folk det også, de beskyttet han og hjalp han på en annen måte, og det er klart annerledes å komme til et land når det 20 år og få hjelp av nordmenn som snakker norsk, som skjønner kulturen din og bakgrunnen din, framfor da en irsk, kynisk forretningsmann, som ja. Har vært borti alt mulig rart, så det var nok, vil jeg tro, sånn Magnus kom borti mye, mye sånn sur med drikking og negative ting med damer. Han hadde noen damer etter seg, og han ble populær hos damene, og det er jo ikke så rart. Han, så han ble rotet seg borti mer sånn sur, jeg vet ikke akkurat når han begynte å drikke, men det hørte kanskje med i profflivet å få at det var mer opp og ned, altså. Sånn ja, ikke, fordi fra amatør til proff, så gikk det jo fra å gå liksom tre runder i kampene, ja. Til å gå opp til 10 og 12 runder og sånn. Mye mer krevende. Ja. Måtte ha mye mer kondisjon, og det var en annen type måte å bokse på, så tre runder er ganske lite, men han var jo ikke så særlig utholdende, vet du. Nei. Så han hadde jo det potensialet, eller fordelen at han kunne gå veldig kjapt ut og hamre løs og dunke løs, og hvis han fikk inn noen slag, så datte motstanderen bare sammen. Men det var ikke så lett i blant proffene, for der var det mer sånn utholdende boksing, og ofte ville jo de ha mange runder for at tilskuerne skulle få valuta for penger. De ville se folk som ble utmattet, som besvimte litt, og som ble dratt inn i ringen i pausen, og som reiste seg, og som boksa mer, og til slutt var det en som vant. Så det var et helt annet, og det var sikkert mye avtalte kamper også, i proff. Så det var en helt annen verden, altså selv om man boksa på de samme stedene delvis, Madison Square Garden, så var det en helt annen verden, som var mye mer kynisk, og som sikkert han som litt sånn uskyldig, troskyldig type, taklet dårligere, og fordi de som han sammen med var utlendinger. Ikke sant? Selv om mange som så han fortsatt var nordmenn, altså. Ja. For han tappte jo litt proffkamper, og så begynte han faktisk å vinne en del også. Ja. I begynnelsen av liksom proffkarrieren sin, da. Ja. Boksa mot store bokser, boksa mot Gene Tunney, for eksempel. Ja. Som senere ble verdensmester, og som slo Jack Dempsey. Tunney var i Irre av 1,83. Han leste filosofi og var en sånn, hadde ikke noe sånn der forslått ansikt. Magnus fikk jo etter hvert sånn flat nese og hadde masse blåveis og sånn. Du så at han hadde slåss, mens Tunney, han var veldig sånn kjekk, flott kar, som løp mye baklengs. Han drev og trente mye baklengs, for han var sånn som Muhammad Ali. Han klarte å smette unna i ringen. Han var veldig smart bokser. Og løp turer på kanskje 10-15 kilometer baklengs, vet du. Det var Gene Tunney. Jeg tror jeg skrev her at han, Tunney, han er jo altså en legendebokser. En av de store. En ja. Av de store. Ja. Og han tappte 1 av 86 kamper i karrieren sin. Tenk på det, ja. 1 av 86 kamper. Ja, og Wolf boksa mot han ganske tidlig i Tunney sin karriere, og Wolf ble slått. Ja. Så de hadde ikke sjans mot han, og Tunney, han var litt lur. Og som sagt, han trente mye med å løpe baklengs. Det er ganske artig. Løpe baklengs, ja. Jeg skrev en bok om løpingens verdenshistorie, og der skriver han baklengsløping. Altså, har du prøvd det, eller? Jeg har prøvd det, men det er vanskelig. Jeg har sett en verdensrekord på 100 meter. Det er 11 eller 12 sekunder. Det ligger på... Jeg har sett noe på YouTube. Men altså, han løp baklengs, og han var en sånn lur bokser. Og det sies jo senere at han sa at det var lett match å slå Wolf. Ja. Det sies også at Tunney senere møtte Wolf Larsen på gata. Da Wolf Larsen gikk rundt fillete kledd med sånn flatslått nese og... Han var bare 6-7 år, men så ut som en boms, Lazzaron. Og da sies det at Tunney hadde møtt den og gjenkjent den, og de shaket hands på gata i Brooklyn, masse folk der. Og han ga han mat og ga han nye klær, det sies det. Det er en sånn at de møttes, og da var Tunney kjent, og han var rik, for han slo jo senere Jack Dempsey, den store mesteren. Det var jo store kamper utenår, så det var 120 000 tilskuere, så at Dempsey ble verdensmester. Helt sykt. Så tenk på 120 000, og det er en liten bokse... scene, også 120 000 tilskere, og de begynte etter hvert å sende boksing på radioen, så radio ble stor boksing ble stor radiosport, altså. Så det, og de Tunney og Dempsey kjente masse penger. For Wolf Larsen, han kjente jo greit, det var mer enn ingenting. Han ble også mye lurt, da, og som du sier, vanskelig å si om mafian var involvert, og hvor pengene gikk, og manageren lurte ofte disse bokserne. Jeg vil tro det at alle managere som har sjansen til å lure bokse, de gjorde det. Ja. Og kanskje fikk en noen muntlige avtaler, jeg vet ikke om de hadde noen skriftlige avtaler, men det var jo sånn at de fikk
fick kanske en viss sum fast och så fick kanske en viss sum efter ingångspengarna, jag vet inte. Men han han blev helt säkert lurt och han hade en egen evne att bruka pengar rask. Mm. Och han hade ju varit fattig hela livet och då han fick pengar i New York och hade möjlighet att bruka upp det så spenderade han, vet vi, och han brukte det på kvinnfolk och rota bort pengar, brukte pengar ganska raskt. Ja, han blev fort glad i alkohol. Ja. Och damer. Och tålte alkohol dåligt. Ja. I den förstå att han han hade vondt för att stoppa att dricka. Ja. Han han drack och han drack inte öl, stort sett det var brännvin, vet du. Det var ju under förbudstiden i USA. Ja. Det var ju sån moonshine, olovligt hembränt. Det var det, och då var det egentligen förbjudet att dricka all alkohol starkare än 0,5%. Det var någon som hette Wolstedt Act som var en norsk-amerikansk senator från Minnesota som hette Andrew Wolstedt. Jag tror han hade aner i Norge. Ja. Och han han fick igenom det här, det var ju från 1918 och framåt 1930-talet. Och amerikaner drack ju aldrig så mycket som då. Och då växte ju maffian fram, både den irska och den italienska maffian växte fram då, för de tjänade ju massa pengar på det. De städerna i New York där de drack olovligt, det blev kallat speakeasies. Och det blev sagt att det var 32 000 olovliga bara i New York. 32 000. Det blev sagt det, men jag vet inte om det stämmer. Men alltså det blev sagt att det var 8 000 olovliga bara i Brooklyn. Men det bodde ju 2 miljoner människor där. Mm. Men alltså Wolf Larsen, han kom med i det miljöet här och den alkoholen där, den var extra skadlig. Ja. Mycket av den var ju väldigt skadlig, alltså alkohol är gift oavsett. Men han drack ju det här moonshine och brännvin och det gjorde ju något med invånarna, alltså alkohol det tär ju hårt på lever och sån, njurar och sån, så han fick alltså sannsynligtvis ganska tidig alltså rätt sån fysiska skador av fyll, hard fyll på moonshine som var extra skadlig för kroppen. Mm. Och så flyttade han till Boston efter vart, tror jag. Han bodde i Boston, ja, där. Där var det ett norskt miljö. Det var en sån loge med 200 norrmän i Sons of Norway. Vad var det som skedde igen? Varför flyttade han? Det var väl var det något att han inte kunde gå kamper i New York? Ja, han hade någon sån där hade inte sån disciplinär straff för det, tror jag. Jo. Och så var det han gjorde olika ting, så måste han dra till Boston och där var det en andra förhållande och det var ju han fick inte lov att slåss i New York i vart fall på en stund. Det var väl det. Det var inte då han slog ner han domaren. Det var lite senare. Det var lite senare. Ja. Han, hadde, han gjorde ett eller annat tull i vart fall. Ja, han slog väl ner domaren. Han slog väl ner domaren så som jag husker slog ner domaren, var det 29? Jo, kanske. Tror du det? Han hade nog såna kamper i New York och hvor han fick någon disciplinär straff och gjorde något rart och han drog till Boston. Där var det inte så var lite annan typ det var mindre förhåll han bodde lejde sig ett rum där och jogga för när han kom till ett ställe som boxer så lejde sig ett rum och så drev han och jogga om morgonen och så tränade han på en lokal boxegym. Det var rutinen för han var ju han var i Boston, han var ju i Montreal, han var i Mexiko faktiskt. Stämmer det? Så han drog lite runt och då prövade han bli mexikansk mästare och det gick till helvete och i Boston så hade han den hardaste kampen. Ja. Ja. Den kampen där, ja, hvor holdt du på å stryke med. Ja. Og det var mot en irre, var det ikke det? Jeg tror det. Veldig, veldig irre der, han heter ikke Kelly, ja? Jo. Han heter, og han, Wolf Larsen, han holdt faktisk på å stryke med der. Han kollapsa, står det i avisa, for det er ganske artig at New York Times dekket jo boxing veldig bra, og i dag finnes det jo digitale arkiver etter New York Times, så du kan gå inn på forskjellige navn og se hvor Wolf Larsen boksa det. Det er ganske artig også. Wow. Men i alla fall han kollapsade ringen efter många slag, fick många hårda slag och blev körd på sjukhus. Och då hade han allerede för det varit opererat så han hade en operation i kroppen. Jag vet inte, han hade blindtarmsbetänning så. Ja, natt så han hållte på att stryka med det och eller inte stryka med, men han var väldigt väldigt dålig akkurat när han fick blindtarmsbetänning. Det var i det momentet där. Så han blev körd på sjukhus efter att han kollapsade och ifølge referater så var han rätt när och stryka med för idag så kan du ju lappa samman folk mycket bättre än du kunde då på ett sjukhus då så hade du inte så mycket resurser till att pleje folk som blödde för exempel och men han låg på sjukhus i Boston och kvicknade till och vi måste anta att han kanske måste betala jag vet inte måste betala kanske det själv sjukhus alltså jag tror det att han måste bruka pengar på han blev jag kanske blev blackad på men han var ju black i perioder men han brukte säkert pengar på läger och på sjukhusopphold för det var ju inte gratis på USA. Ja, han hade en period i Boston, kom tillbaka till New York och till gode kära tanta Claras vafflor.
Han leide rom av en dame i New York som het Larsen. Ja. Det var ikke slekting, og så var han mye på sjømannskirka der. Og der var det en som het Tante Klara, som var fra Fana. Klara heter det, til fornavn, og hun lagde vafler til gutta som kom dit. Det var jo, som jeg sa, i snitt 800 besøk hver dag. De spilte kyrrong, leste norske aviser, og i norske sjømannskirka så... som lå lenge i et veldig sånn belastet område. Det ble sagt at det var farligere å gå på fortauet enn å gå midt i veien, for gikk du på fortauet ble du rana garantert. Gikk du midt i veien var det ikke sikkert at du ble kjørt ihjel av en bil. Men Al Capone, det var i Red Hook det her, vokste opp der. Ja. Al Capone, den store mafia-bossen som ble arrestert og satt på Alcatraz. Han døde av syfilis, fikk vel syfilis, tror jeg. Men der lå den norske sjømannskirka lenge, før han ble flyttet videre til et litt roligere strøk, men der vanket Wulf Larsen, og der traff norske gutter, og sikkert noen, kanskje noen kamerater også, fra Vestfold eller Oslo. Og han hang mye i det norske miljøet, og så var han også på de store leikene. Ja. Altså, lake er jo innsjø på engelsk, og du har jo Lake Erie og Lake Huron og sånt, det var kanaler ned derfra til New York som frakta korn, og det var mye nordmenn som var på de store leikene. Bestefaren min, han var på sykehus, eller han besøkte bestemora mi på sykehuset 1986. Da lå bestemor på Aker sykehus, og da sa bestefar, som var 76 år, han hadde snakket med en gammel sjømann sånn, som hadde gått på de store leikene. Ja. Og det var en som hadde gått på leikene i 20-årene. Og da var han karen, han var vel født i... Han som fortalte meg var født i rundt 19 blank. Jeg snakket med sjøfolk som hadde gått på leikene, for da gikk du på leikene, og da jobbet du på leikene. Det var om sommeren, tror jeg. Og så frakta ting, og det gjorde Wulf Larsen. Han tok seg sammen og jobbet liksom sjømann innimellom, og var på de store lekene, fikk penger, dro tilbake til New York, boksa litt, og ble en sånn forfyllet, gradvis ble en sånn forfyllet. Det står i boka at han var en maskott i det norske Brooklyn. Han gjorde mye sånn tull og rart, så folk visste om det, og han gikk rundt der, og han sa jo det etter hvert, at det var lettere å få spandert brennvin enn å få mat, for han ville jo ha mat, ville jo spise, men folk skulle spandere brennvin på noe å drikke sammen. Ja. Han var en sånn type som... Ikke gunstig. Nei, når du drikker og har hang til å drikke, så er det best å få mat framfor å få alkohol, men det var jo veldig mye ulovlig drikking, og han endte opp som en sånn... Han var en sånn type som... Han var jo bare 6-7 år, hvis vi er i 7-8-20, er han jo bare 6-7 år, men altså så eldre ut, litt herjet i ansiktet, og arr og sånn du blir hvis du lever hardt, altså. Ja, han var jo, som vi sa tidligere, likt og kjent for å ha mye practical jokes, og han var jo en røver. En gang så løftet han en pony, en hest, ja. Hest, ja. Ja. Og andre gang så slo... Løftet han hest. Løftet han hest, ja. Ja. Og slo stykker i dører, og han hadde mye krefter, vet du, og likte å vise... Han likte å tulle med kreften, altså. Ikke kanskje vise hvor sterk han var, men heller bare gjøre noe som løfte folk, løfte hester, bære ting, slå i stykker dører. Han hadde veldig mye kraft i seg, og det synes folk var morsomt. Hvis han var på en bar, så kanskje han begynte å løfte en feit gubbe eller et eller annet sånt. Han drev med sånne ting. Han ble jo også flydd på 6 karer, ja, som han banket opp. Han gjorde det. Det skjedde flere ganger. Det sier litt om karen, da. Det skjedde flere ganger. Ja. Og særlig hvis han var edru, så var han veldig i stand til å yte motstand. For senere hører vi også det at han i fylla, så kunne så lenge han var edru, så var han kar om det. Og, 6 karer, altså. Ja, og han var jo ikke så høy, men han var jo veldig grov og brukte det her boksekunnskapen og de kreftene for å banke opp folk, altså. Ja, det er jo den historien at han banket opp de 6 karer, og så snudde han en bil. Ja, han gjorde det. Snudde en bil også, han snudde en bil. Han tok bilen til de gutta og snudde den. Han gjorde det, så de kom ikke videre. Sånne ting gjorde han. Og det ble klart, når det skjedde, så snakket folk i Brooklyn om det. De norske synes det var morsomt, for han var jo ikke noe sånn der, det var ikke noe ondsinn, vet du. Han var litt borte i politiet, og han var vel nede i Philadelphia, så ble han arrestert. Og da var han nok borte i noe kriminellt, han hadde noe våpen der og sånn, så han kom med litt problemer med politiet. Var i Philadelphia, var ikke det 29, tror jeg? Jo, 29, ja. 29. Og da var han borte i noen kriminelle miljøer, og vi vet jo ikke alt som skjedde, for det er jo vanskelig å finne, vi finner jo ikke alt som skjedde med en sånn type. Men han var altså borte i kriminelle miljøer, og var i
et miljø hvor ikke nødvendigvis alle var kriminelle, men det var noen som hang inn i miljøet, boksemiljøet, som var definert som kriminelle. Og det var en del kriminelle som så på bokskamp, for eksempel. Det var jo mafia, mange mafia-medlemmer som likte å se på boksing. Det var en fin underholdning for dem. Vedda litt penger. Og... Ja, og så var det her i Brooklyn at det var rivalisering mellom nordmenn og italienere. Så nordmenn, som jeg sa, kalte de for Degos, og de kalte oss for Squareheads. Og det var en sånn konflikt. Det var jo andre, det var japanesere, det var syrere, det var jøder, det var katolikker, det var protestanter. Italienere var jo katolikker, nordmenn var protestanter, så det var jo en sånn religiøs konflikt mellom nordmenn og italienere. For de bodde i Brooklyn begge to, i samme, delvis samme nabolag. Og den historien med når benen sovna opp, ja. Husker du den? Kan vi se, ja, var det da han... Han ville ikke på sykehus. Nei, han ville ikke på sykehus. Nei, han ville ikke bli behandlet. For da var han redd for at han måtte forklare seg. For han var redd for å komme i kontakt med sykehus. Så han, benet hovna opp. Og han likte ikke å gå til legen. Det gjorde han i hvert fall ikke. Det var dyrt. Og da måtte han kanskje bli registrert og loggført. Og det lå kanskje i taternaturen hans at han likte ikke å bli overvåket på den måten der. Så det var litt dumt for han. For han, det hovna opp, og så gikk det ned igjen, ja, men det. Så hovna det opp igjen, det. Og da måtte han til sykehus. Måtte til sykehus i sluttet, og da var det ikke på det norske hospitalet. Jeg tror det. Det var et sykehus for nordmenn som heter Norske Hospital, og det var et sykehus som tok seg av nordmenn, og dit kom han. Og han... Hva var det de fant i benet hans da? Var det ikke en kula? Og to? To kuler, ja. To kuler i benet, og da han fått blitt skutt av en kar. Jeg tror det var muligens italienere som hadde skutt den, eller skutt mot den. Han overlevde. Og så fikk han... Ja, det var også denne italieneren som drev å... Ja. Holdt jeg på å si nesten knivstakken i trynet. Ja, det var vel best med sammen svensker på byen, var det ikke det? Jo. Jo, og da... Han fikk jo juling. Ja. Ja, han ble banket opp. Og da sies det at italienere, de likte jo ikke at Wolf banket opp italienere. Så han kom senere, men før det... Så kom han på Bethesda i oktober 1930. Da hadde han vært forfyllet, hadde vært i mye slossing. Ikke boksa profesjonelt, som jeg vet, men vært i slossing. Han boksa vel, jeg tror siste kampen han boksa var 29. Da fikk han $75, og det var da boksa han mot en kar, og da han slo ned dommeren. Han det stemmer det. Han banket opp dommeren i 1929, og måtte rømme fra ringen. Han løp fra ringen, og det sies at det var 1000 tilskuere som løp etter, men det tror jeg ikke. Men han slo ned dommeren, altså. Ja, fordi det var noe urettferdig med han dommeren. Det var et eller annet, han mente kampen var fiksa. Ja. Og det likte ikke Wulf Larsen, så han banket opp dommeren, han mente at dommeren var fiksa. Og det er ganske spesielt, altså. Så han løp fra ringen og rømte derfra. Det sto i avisa, det var masse prat om det. Men det tror jeg var den siste kampen han boksa, da fikk han $75, og da hadde han blitt den sjømannen, eller den fordrukne, litt sånn forslåtte typen, som gikk i ringen mot litt penger. For de hentet inn sjøfolk som ikke kunne bokse, som boksa, og så fikk kanskje en god bokser en lett seier, og så beveget han seg oppe på rankinglista. Han har blitt den typen selv. Og han boksa i 29, men så var han litt på fylla, og i oktober 1930 så kom han til noe som heter Bethesda, som var en norsk slummisjon. Det var en misjon som drev med altså misjonering, omvendelse av kristne, blant nordmenn som var på bommen i New York. Det var Bethesda. De hadde folk som gikk rundt i felten og fant folk, og du kunne komme til Bethesda hver kveld, eller hver dag, og der var det andakt, og der var det mat, og der kunne du sove på gulvet på flatseng. Det var senger på rom der, og så var det flatseng. Det betydde at de hadde kanskje noen sånne enkle greier på gulvet, eller at de sov rett på gulvet. Og der lobbde ofte 175 nordmenn hver eneste natt, hjemløse nordmenn, menn altså, som kom dit. Dit kom Wulf Larsen i 1930 oktober, og han la seg inn, eller han fikk faktisk jobb der, for de trengte jo folk til å jobbe, og han var jo arbeidsvillig, han var flink til å arbeide, og da bestemte han seg for å slutte å drikke. Han kutta et alkohol. Det var vel i september kanskje, for jeg tror for å få jobb der, så måtte du være tøllagt, i betydningen at du slutta å drikke. Så da han kom dit i oktober 1930, så hadde han gått noen uker eller måneder uten å drikke, kanskje noen uker, og sa til han pastoren at spurte om å få jobbe der, og fikk jobb som vaktmester og alt mulig mann, sammen med andre tidligere eks-alkoholikere. Det var et system altså, som tok seg, litt sånn som det er i dag med rusinstitusjonen, hvor eks-narkomaner kommer og hjelper andre narkomaner, så jobbet han der som en
foreløpig tøllagt alkoholiker, og hadde enorm arbeidskapasitet, for da han ikke drakk, så fikk han masse overskudd. Han gikk ned vekt, han så sunnere ut, han serverte mat. Det beretninger i kildene hvor han, hvor det kommer 175 nordmenn som skal høre på andakten, og så sitter de og halsover, og så er det lukter mat fra kjøkkenet, så begynner lukten fra mat og sivin, og så sitter de og halsover, og så må de holde seg våkne for andakten, og så må de må være der og høre på andakten for å få mat. Så det var jo problemet, at de måtte sitte seg gjennom kanskje en time eller mer med forkynning av Bibelens budskap, eller prat om Jesus og Josef og David og Abraham og Moses, så, som de sikkert hadde hørt før, kanskje hørte hver dag i periode for å få mat. Der var det masse folk, og der var Wulf Larsen på kjøkkenet, og der begynte han å servere mat. Når maten ble servert, så var det han som serverte mat. Han løp rundt og serverte, og var hjelpegutt og jobba, hadde det ganske fint i oktober, november og desember 1930, og ble en del av mannskapet på Bethesda. Mm. Så mange nordmenn som var hjemløse oppsøkte, menn altså, fordi det var jo krakk i 1929, oktober, svarte torsdag der. Det var jo børskrakk, sånn som det kanskje kommer i verden nå, jeg vet ikke. Det var børskrakk, og så gikk børsen litt opp, og så var det veldig nedgang fra høsten 1930. Enorm arbeidsløshet, og det var på det meste 82 brødkøer i New York. Det var ikke noe særlig... Brødkøer? Altså, folk sto i kø for å få brød og suppe. Ja. Brød og suppekøer. Du måtte være mann for å få stå i kø, for det var de som var forsørgere. Og det var ikke noe særlig velstand å få fra Hoover, var jo republikaner. Det var ikke noe trygder omtrent. Det var lite velstand, så brødkøer og suppekøer var den måten folk overlevde på med mat. Og Wulf Larsen hadde stått i brødkøer og suppekøer, og han hadde også bodd i ørkenen sur. Ja. Det har vi oppover. Altså, han hadde bodd i ørkenen sur, for i 29, etter den kampen hvor han måtte rømme, kanskje før, men da tror vi at han bodde i ørkenen sur. Så var jeg har skrevet en bok om ørkenen sur også. Det norske uteliggerkolonien i Brooklyn. Det var en koloni på det meste 500-600 norske sjømenn først, og så andre og etter hvert, som bodde på en søppeldynge i Red Hook der. Skikkelig slum. Ja, og der bodde han. Den første som bygde, han ble vel kalt, eller det var flere som bodde der tidlig, men der bodde han blant nordmenn i sånne selvbygde hytter. Der han bodde kanskje et år, kanskje lenger, men mange av de som var i ørkenen sur, de vanket på Bethesda. Så sånn kom han til Bethesda sannsynligvis, gjennom å være der som dag. Hvordan var det i ørkenen sur da? Nei, det var hardt. Det var en søppeldynge som bestod av skrap, industrielt skrap, altså gamle båter, gamle bilvrak. Det var ikke sånn søppel som vi tenker på i dag med mat og med klær og sånn, for det ble jo spist opp av alle. Det var jo, så det var et sånn område hvor 12 kvartal stort, hvor en del nordmenn hadde slått seg ned og lagde egne gater, Depression Street, Hoover Avenue. Og i august 1930 så var det 8 mann som drakk seg ganske fort der. Og det kan være grunnen til at Wulf Larsen flyttet derfra, for at i august 1930 så var det det var en som heter Adel Olsen fra Fredrikstad, som jeg skriver om i boka. Han hadde fått tak i noe ekstra giftig munnskjær, så de ble blinde altså. Mm. For de ble blinde og døde, 8 nordmenn. Det var i august 1930, og da var sannsynligvis Wulf Larsen der, og da ble hyttene sanert. Så mange av hyttene ble rivende. De oppstod senere på andre steder, eller samme sted. Men det er kanskje grunnen til at Wulf Larsen da i oktober kom til Bethesda, for da var mange hytter rivende i ørkenen sur. Det var kanskje 100 hytter der, eller mer, det er ingen som vet, men senere så ble det enda flere også. De oppstod på nytt, men han måtte dra fra ørkenen sur og oppsøkte Bethesda, fikk jobb og ble streit den høsten der. Han sa til Kollevold, som var en norsk pastor på Bethesda, det sa han i desember, at nå har jeg hatt det fint, sa han, for nå har jeg vært edru. Han hadde vært edru for første gang på lenge, i 4 måneder. Da er vi sluttet av desember. Så da fra september, altså. Og det kan hende at han kutta bort alkohol etter at det skjedde, for de gutta, de drakk seg her i august. Og noe av grunnen til at nordmenn, noen av de norske drakk mindre, var at det var stor fare for å bli blind. Ja. Og det ville ikke Wulf Larsen bli. Så han, og snittalderen på de som døde i ørkenen sur, var 40 år. 40 år. Så det var en veldig sånn tøft miljø. Men i hvert fall så han fikk skjerpa seg der, i hvert fall. Han skjerpa seg, og så visst nok veldig bra ut, og gikk ned i vekt og så mindre pløset ut. Men i hvert fall så
så hører vi det at nyttårsaften 1930 nyttårsaften en stor feiring i New York da samlet de seg på Times Square og ja, fordi på julaften så sa han til han pastoren at takk, liksom, nå har livet vært bra nå har jeg ikke vært på fylla i det siste 24. desember 1930 så sa han det til pastor Kollevold ja. At livet har vært bra og har vært fire måneder edru og det september, oktober, november, desember og det sikkert på grunn av det der fylleslaget som var i Ørkenes Hul i slutten av august ja. Og på nyttårsaften så var det jo stor feiring i New York. Og vi vet ikke hvor han dro, men han feiret ikke på Bethesda, for der var det en egen sånn feiring med sikkert kanskje noe norsk mat og noen julesanger og kanskje noen salmer, for det var mye religiøst der. Han stakk på byen og ville ta seg en fest, eller han endte opp på byen, enten opp i Ørkenens Sur eller på byen, men han ble borte, kom ikke tilbake. Og dukker opp, forfylla, i noen rettssaker utover vinteren 1931 der, Og så er det en rettssak i april 1931, hvor han dukker opp i rettssalen. Han ser helt sånn jævlig ut, pløsete, rød i trynet, forslått, kanskje blåveis, jeg vet ikke, men fillete klær. Og dommeren har sett den før, og det en dame som sier «Oh my god», for det en sånn veldig sånn fin øynevitneskildring av Ulf Larsen der, som boka begynner med. Og da sier dommeren at du får ikke noe dom, du får prøve å ta det sammen, for de har egentlig gitt den opp, altså. Han har jo vært tiltalt før det, altså på 20-tallet, og da har han havnet på fylla igjen, og da var han også borte igjen, det var noen italienere, han var borte der, og han banket vel opp en italiener, og han var på, han hadde en død kamerat, for det var mange av de som døde tidlig, han var på en kirkegård i juni 1931, Ulf Larsen, for å se på graven til en kamerat, Og der var det tre italienere, og da var han litt svekka og sånn, og de ga han juling. Da hadde han allerede blitt invitert til en sånn, det var en sånn norsk boksestevne, eller en boksmatch som skulle være der i sommeren 1931. Han var blitt invitert dit som en maskott. Han skulle gå opp i ringen og kanskje skyggebokse litt, og være sånn type som gikk rundt som en sånn som Rocky gjorde etter hvert, eller kanskje skulle gjort. Mm. Han skulle være maskott der. Det var han invitert til i 1931 om sommeren. Men da hadde han gått på fylla hele våren, og han var avkreftet og ble slått ned av de tre italienere. Han ble lagt inn på det norske hospital, og døde vel. Han ble lagt inn i juni, og der lå han, og han hadde svekka organer, svekka lever særlig, etter mye sterk alkohol. Og den alkoholen var jo ekstra giftig, ekstra skadelig, og døde der, jeg mener det var 7. juli 1931, i en alder av 30 år, av Offisielt så heter det at det var indre, altså organsvikt, sånn som gamle alkiser har hvis de har gått på fylla i 50 år, det hadde han i en alder av 30 år. Og da var det sannsynlig at han hadde gått på fylla hele den våren 1931, og han var som sagt edru i 30, men deler av 30, men at det bidro den tidligere drikkinga, og den moonshine var så giftig for forbudstida i alt vel fortsatt, delvis. Så han ble bare 30 år, altså. Ja. Og da var det, han hadde ikke noen penger, han var totalt blakk. Det var ikke noen penger etter han. Og han ble begravd boksekommisjonen i New York. De betalte begravelsen. Og det var en norsk dame som sørget for blomster og sånn, og det sies at hun også sørget for blomster etter at den var borte. For han hadde noen damer, og der spekulerte om han hadde noen unger. Det kan hende. Vi vet ikke sikkert, men han hadde noen forhold, vet vi. Kanskje med norsk-amerikanske damer, men det går rykter om at han hadde kanskje det som før et løsunge, vi vet jo ikke det, men det er sjans for at det er god sjans for at han hadde et barn, og teoretisk sett kan jo den ungen leve, eller hvis det kan være flere også. Hvis han ble født for eksempel i 1928, så er han jo 3-94 år i dag, men det er ikke sikkert den ungen vet eller visste at han var faren, for det gikk rykter om det, men det gikk ofte rykter om sånne typer uansett, for han var jo omsvermet damelikten, han var populær hos damene, og var en type som folk likte å prate med, og likte å... Men han hadde, altså, det var veldig mange som møtte opp i begravelsen, begravet 11. juli, tror jeg, 1931, og det var masse folk der, og boksekommisjonen betalte, og han fikk et veldig sånn bra ettermæle, tross alt, i boksekretser. Han gjorde det. Ja, altså det sto med det i New York Times, og han var jo ikke respektert som en sånn mester, for det var han ikke, men han hadde ting ved seg, som vi sa, typen Ulf Larsen, og
hadde jo boksa mot Tony som senere slo Dempsey, så han hadde vært borte i historie delvis. Han hadde allerede en slags litt sånn aura omkring seg, som også journalisten i Nordisk Tidende, som jeg tror var en som het Carl Søyland. Carl Søyland jobbet mange år der. Han skrev en veldig fin en sånn etterord, eller minneord om Ulf Larsen, som står i boka. Du har sikkert lest det. Mm. Hvor han skildrer en type som var godt likt, som var sin egen verste fiende. Han drakk jo, han slåss jo, men han ville gjerne hjelpe og være kamerat. Så han hadde så klart skyld i sitt eget liv, han også, men han var en type som var veldig kjent, og han var kjent i Norge også, for det sto en mann i norske aviser, og kjent på folkemunnet, altså som en type de snakket om, satt på baren og drakk, og snakket om Ulf Larsen. Og han var borte i en alder av 30 år, så han, legenden om han, den levde videre på folkemunnet i det norske Brooklyn i mange, mange, mange år. Altså. De gjør det sikkert ikke nå, men de gjorde det i hvert fall sikkert fram til 50-60-tallet, vil jeg tippe, for han var altså noe helt spesielt. Ja, det er ikke så rart heller i forhold til hvor mange nordmenn som var der. Nei. At en sånn norsk kar fra Oslo og fra bondeland, holdt jeg på å si, klarte å komme så høyt opp i boksing og så mye i media. Pete Sandstøl, som var mye bedre, han finnes en egen bok om han også. Han var mer en sånn renhårig bokser som ikke var kjent for fyll. Så du hadde andre bokser også, du hadde Otto von Porat, men Ulf Larsen har skilt seg ut på flere måter, og han var jo tater. Jeg tror de fleste visste at han var tater, og det var spesielt. Han var rødhåret, han var tungvektsbokser. Svære armer. Ja, altså han hadde noe ved seg som litt sånn, ikke dyraktig, men noe sånn der larger life faktisk, som tiltalte folk da, og som kanskje tiltaler folk nå, jeg tror. Ja, for det er jo ikke alltid de nødvendigvis beste som blir husket. Nei. Nei. Så det han er eksempel på, at han var jo ikke den beste bokseren, og ikke den smarteste, men han hadde sånn karisma som tilskuerne da likte, og som de som så på og skrev, for det sto mye aviser om han, de fant noe spesielt med han, og han hadde navnet Ulf Larsen, som jeg sa var kjent gjennom Jack London-boka, og gjennom filmer som ble vist på stumfilmkinoer i New York på den tiden her. Mm. For en kar? Ja, litt av det typen. Altså, jeg er jo 34. Jeg kan ikke se for meg de 30 årene han har levd. Nei, altså, det er jo helt vilt. Bortplassert når du er 3 år, begynner å jobbe når du er 3, 4, 5 år, jobber full lag, 10 år, går på skolen i 4 år, drar til sjøss, og det er ganske, ganske spesielt liv, altså. Drar til sjøss, begynner å slåss, bokse, drikke, ja. Være i Australia, Meksiko var han i, ja. Kanada. De store lekene. Ja, masse i New York. Ja, også det at den da var, det var så annerledes der enn der han hadde vokst opp. Ja. Det sprang fra taterlivet, landeveien og sjøen og elva til Gjerdrum, til Brunnanes, altså det der skiftningen fra det enkle livet på landsbyen av Norge, litt av bygd, Gjerdrum, til verdensbyen, verdensmetropolen New York, som var leder i verdens utvikling. Altså det var jo industrien og stor sterkt i New York da i Brooklyn, så det var jo også et sånn industrielt senter hvor du produserte veldig mye. Det var også sånn smeltedigre av mennesker, også et sånn pulserende liv som var helt annerledes enn den var vant til fra oppveksten i Norge. Bodde jo like mange i Brooklyn som i hele Norge nesten. Gjorde det. Utrolig altså. Ja. Derfor var det morsomt å skrive boka, for jeg skrev en bok om Mørkenes Sur, den kom i 2010, og i det arbeidet fra 2006 til 2010, for så vidt 2012, så fant jeg stoff om Ulf Larsen. Så det var i arbeidet med Sur at jeg først ble oppmerksom på den, og da skjønte jeg at her må jeg lage en bok. Ikke sant? Ja. Du har skrevet jævlig mange bøker du, Thor. 42. 42 bøker? Ja. Nå jobber jeg med norske hoppbakker. Ja? Kommer til høsten. Og du har skrevet den om løping, sa du? Løping i verdensstudiet. Den er oversatt i 17 språk. Den finnes fortsatt i pocket. Ja. Hvilken, nå har vi jo gått gjennom Wolf her. Ja. Hva skal vi ta neste gang da? Jeg vil gjerne tatt den om Josef Helvete. Han som står der? Josef Helvete, han tror jeg var slektning av Ulf Larsen, han var også tater. Og det er også en veldig, veldig spesiell historie. Han er født like før. Så jeg synes Josef Elvebakken, populært kalt, eller upopulært kalt Josef Helvete, det er en også veldig sterk historie som fortjener å bli løftet fram. Josef Helvete? Ja, han bodde på en plass som heter Elvebakken.
Ja. Ved Nordjylland, eller i Dokka i Nordjylland. Og den ble kalt helvete på folkemunnet, der navnet er helvete, for Josef er jo far til Jesus. Så det er ganske spesielt navn, men det er også en veldig sterk historie, som har noe til felles med Ulf Larsen, men som er annerledes på mange måter. Men jeg tror de kanskje var slektinger, fjerne slektinger. Han ble også født på 1900... Født 23. mars 1900, ja. Født året før. Ulf var født 14. mai 1901, han var født 1900 til 23. mars. Det var en veldig, veldig spesiell historie som handler om et liv som... Jeg klarte å kartlegge fordi han var tater, og da klarte jeg å finne nok stoff til å skrive en bok og masse bilder av han. Utrolig kult da. Skal ja. Vi ta han neste gang da? Hvis du vil det. Ja. Fett. Da må jeg jobbe meg gjennom den boka her. Ja. Bøkene dine er ganske behagelige å lese. Takk skal du ha. Så for folk som liker denne podcasten og liker disse historiene, så må de jo ta og kjøpe bøkene dine også. Det er frivillig. Ja. Alt er til salgs. Alt er til salgs. Ja. Ja. Jeg skal skrive det i beskrivelsen, ja. Ja, og den, det her er jo til salgs, den finnes fortsatt. Josef Helvete. Josef Helvete finnes, ja. Wolf Larsen og Josef Helvete, det er gutta. Det er litt av typer, ja. Ja. Er det noen flere sånne karer du har skrevet om, eller er det... Jeg har vel egentlig skrevet en bok om de her fjæringslige karer, tre ja. Brødre, som har kamerater av Josef Helvete. Ja. Jeg har den boka her også, det er tre brødre fjæringstien, som bodde i samme område som Josef Helvete. Det er også litt av, men de var bofaste husmenn, ikke bokser og sånn, men det er litt av samme type som Josef. Kult. Og så skal jeg skrive, jeg skal skrive flere bøker om en som heter Ture Sølver også, som var en, bodde i Køye, så jeg har flere sånne bøker, jeg skal skrive flere sånne bøker også. Kult. Om enebore, eller sånne spesielle mannfolk. Ja. Det synes jeg er morsomt. For en, jeg gleder meg til å lese den historien her. Da ja. Kan du komme tilbake hit. Takk. Da har vi praten om Josef Helvete neste gang. Suverent. Ja, det blir kult. Og for folk som har hørt, Magnus Wolf Larsen, Norsk Legende, kul bok, kjøp den gjerne. Og takk for besøket. Selv takk. Og takk for bøkene. Suverent. Veldig kult.